Hjertelig, hjertelig velkommen denne lørdagskvelden til Studio Direkte her fra Visjonskaféen i Drammen. Og vi er som vanlig på lufta, og til og med 24-7. Så det er så fint at vi kan besøke deg, ditt hjem denne kvelden. Og så skal vi ha en fin TV-kveld med gjester, med levende musikk, innslag og julestemning, samtidig som vi fokuserer på Jesus Kristus. Og så er vi inne i denne julegaveaksjonen også, den skal vi snakke mer om, men vi har gjester i kveld, et ektepar som dere har snakket med kanskje på callsenteret før. Det er Unni og Ole Kristian Aaserød. Nå er de med og vært opp i Syng med. Og så har vi pastor Jan Hagen fra Elihu-menigheten, så er et kjent innslag her på Visjon Norge gjennom alle år, både som program, med programmer og med møter. Og så har vi også Bengt Runar Greve Holmsen, som skal være med denne kvelden som gjester. Og så er selvfølgelig misjonsbefalingen med Jostein Kirkenes i spissen som et team til å synge både julesanger og andre sanger denne kvelden. Så vi gleder oss, Miriam. Det gjør vi virkelig. Så jeg håper dere kan kose dere sammen med oss i kveld. Ja. Og så er det seg så vidt tøtt gjennom dette med julegaveaksjonen til Visjon Norge. Ja, vi er jo midt i desemberaksjonen. Ja. Ja. Og vi har jo en gave. Ja. Skal vi bare ta og vise den med en gang? For dere som gir 300 kan få en kalendergave av Kongenes konge, vet du. Ja. Den er så fin. Jeg har sett den selv. Og der ser dere bildet fra den kalenderen. Ja, det er bare to av mange. Ja. Men i alle fall så bærer den preg av innspillingene, situasjoner og scener fra Kongenes konge. Her ser vi mange forskjellige typer mennesker som er i aksjon for å få dette fullført. Så det gleder jeg meg så over, Miriam. Ja, og det er jo julegave til Visjon Norge det dreier seg om, for at vi skal få nå enda flere mennesker og fortsette å være på lufta, sånn at mennesker skal bli frelst. Ja, ja, og 300... Det er beløpet. Ja, det er beløpet, ja. Ja. Så du får huske å vipse for oss. Ja, jeg får gjøre det. Men dere, så her med denne Bibelen, den må du vise, Miriam. Ja, den vet du kan bli din i kveld. Ja, og det har vi sagt som så, er det ikke 7000? Jo. De som gir 7000 eller mer, så kan den bli din. Og det er en studiebibel med register. Og for deg som lurer veldig på hva dette med register er, så er det i enden på Bibelen her, så er det noen små hakk hvor der står forkortelse av evangeliene, eller brevene, eller profetene. Så hvis du skal inn her, for eksempel sette tommelen inn her, så kommer du rett inn på profeten Daniel. Der står det Daniel. Og så går vi til en annen plass. Skal vi se, her står det APG, det betyr apostlenes gjerninger. Så finner du det temmelig lett. Så dette er veldig enkel bibelutgave å slå opp i når det er register. Slipp å blæ og leide etter stedet du skal. Ja, og så er det sort kunstskinn. Yes. Yes. Det er bra, så den er holdbar. Ja. Så da er det bare til å begynne å vipse. Ja, det er det. 22-10-10. Ja. Ja. Og så har vi flotte telefonvakter og trofaste telefonvakter med oss her i kveld. Ring 3221-1313, så får du snakke med en av dem. Ja. Eller dere kan sende til 22-10, vet du, og start meldingen. Visjon da, og så skriver du summen som du selv kjenner du har på hjertet, som du ønsker å gi, vet du. Og Gud elsker en glad giver. Amen. Men allikevel så slår vi også et slag for vipsen dere, for den er veldig kjapp i travligheten inn imot den siste vegen før høytiden braker løs for fullt. Så benytt deg av vipsen denne kvelden til 22-10-10. Ja. Tusen takk for at dere følger med. Da skal vi få en sang med Jostein og misjonsbefalingen. Vær så god. Thank you.
Ja, det var Glade jul instrumentalt, og vi dro kjensel på melodien, og vi nunna nok med flere av oss inni oss, for det er en sang som vi kjenner. Og jeg tenker at i denne julegaveaksjonen til TV Visjon Norge, så er det liksom gleden, begeistringen, takknemligheten, overgivelsen og fokuset som vi prøver å få fram. Vi prøver å få fram noe av det som Visjon Norge gjør, har å tilby, nettopp for å vise viktigheten av å støtte dette arbeidet. Og jeg tenker på at gjennom alle disse årene hvor vi har vært på lufta, så har vi virkelig fått oppleve og kjenne lyden av hans røst. Vi har fått lov å oppleve strømmer av livets vann. Vi har fått lov å kjenne på en flod av Herrens nærvær. Ja, vi har fått lov, og vi har blitt inspirert. Vi har sett, og vi kjenner på en tilbedelse dere av mesteren selv, Jesus Kristus. Og vi har fått lov å ære Jesus, opphøye navnet Jesus. Og da er det så sterkt, noe som står her, som er forbundet med det å gi. I kapittel 8 av Lukas, der står det i vers 1, når det skjedde i tiden som fulgte at han dro omkring fra by til by og fra landsby til landsby og forkynte evangeliet om Guds rike, og de 12 var med ham. Det er det samme som Visjon Norge gjør i dag. Vi går fra by til by. Vi går gjennom satellitt etter satellitt for å nå tettbygde strøk, grisgrendte strøk, for å være på lufta på dagtid, på kveldstid, om morgenen, ja, på nattestid med, så er vi på hogget der hvor folk er. Og så står det, og like så noen kvinner som har blitt helbredet for onde ånder og sykdommer. Maria med tilnavnet Magdalena, som 7 onde ånder var faret ut av. Johanna som var gift med Kusa, embetsmannen hos Herodes, Susanna og mange andre som tjente dem med det de eide i Jesu navn. Og her kommer vi inn igjen. Når gaveløftene fra den enkelte, når gaveløftene fra deg strømmer inn, så takker vi med å opplyse om ikke hvem det var som ga, men hvor denne gaven kom ifra. Så det er noe av det samme som Guds ord ved evangelisten Lukas taler til oss om her. Derfor dere, så skal vi bare fortsette å være med på denne dugnaden for Guds rike. For Guds rike i Norge og Skandinavia, det har hatt sin fremgang gjennom arbeidet vi har stått i disse årene. Det har båret frukter, og vi har ikke tenkt å hvile på laurbærene. Vi har ikke tenkt å ta et skritt tilbake, senke skuldrene og tenke at nå går det av seg selv. Men vi har tenkt at når vi nå går inn i et nytt år, om en 14 dagers tid, så har vi tenkt at det, og i 2024 så skal vi være på lufta, så det står i vers 1 her, og gå fra by til by, fra bygd til bygd, og vi skal få med oss flere og nye, og de som kommer til gjennom de medfølgende tegn og undergjerninger ved den Herre Jesus Kristus. Så vi har en unik sjanse, dere, denne siste vega før jul, og virkelig være med og løfte opp navnet Jesus, for du løfter opp navnet Jesus gjennom din gave, gjennom dine 100-lapper som vi spør om denne gangen her. Så da er vi med å peke på Jesus for oss selv, for vårt hushold, våre familiemedlemmer, men også for mennesker som vi kjenner lenger ut i periferien, og får ikke snakke om de som bor langt ut i periferien, når vi da går fra bygd til bygd, eller by etter by. Så derfor så er vår generøsitet for Herren, den er full av liv, den er full av kraft, den er full av forventning, den er full av håp, og den har et evighetsperspektiv. Det er et mål, dere, som ligger der fremme. Der ligger en seierskrans der fremme og venter på oss. Så flere, så mange, så flest mulig bør være med og få del i. Og det skjer ved en gave gitt ut i kveld til TV Visjon Norge for å støtte oss, sånn at vi kan være aktive, sånn at vi kan være pådrivere, sånn at vi kan være våkne i en tid som dette i Jesu Kristi navn. Så vi bare takker alle nå som er med i denne julegaveaksjonen. Takk, Herre, for du velsigner enhver giver. Takk for alle de som har stått med, som står med, som har gitt av sin tid, som har gitt av sine midler,
midler, som har vært trofaste, Herre, og holdt ut med oss i alle disse år. Takk for at du velsignet i rikelig mål tilbake. Takk for at det er dine gode gaver vi lengter etter å se fruktene av enda større grad enn det vi har gjort hittil i Jesu navn. Amen. Da er det mer musikk, og så går det slag i slag. Vær velsignet. Amen. Gud til jorden bringer hilsenen fra Gud. Englene sang forkynner hva som er skjedd i lønn. Gud har for hver en seende gitt sine mål. Jesus har gitt oss sangen, frelse for hver som tror. Englene sang forkynner hva som er skjedd i lønn. Gud har for hver en synde gitt sine bornesønn. Det jeg synger en gang til. Englene sang for kjønne hva som er skjedd i lønn. Gud har for hver en synde gitt sin en vårne sønn. Kom og ta del i gleden, syng nå i juletid. For frelsen, freden som han til oss har gitt. Takk og lov. Englene sang for kjønne hva som er skjedd i lønn. Gud har for hver en synde gitt sine bårne sønn. For hver en synde gitt sin en bårne sønn. Og så skal du høre. Kom og ta del i gleden, syng nå i juletid. Takk ham for frelsen, freden som han til oss har gitt. Englene sang forkynner hva som er skjedd i lønn. Gud har for hver en synde gitt sin en bårne sønn. Og vi synger igjen englene sang. Englene sang som er skjedd i lønn. Gud har for hver en synde gitt sine bårne sønn.
som ambisjon å kunne nå alle husstander i Norge. Derfor er Visjon Norge på hele det digitale bakkenettet, på satellitt og på nett, slik at alle som ønsker det kan finne Visjon Norge overalt, hele tiden. Det gode budskap kommer ut til alle i landet om frelse og helbredelse for enkeltmennesker, gjennom ordets forkynnelse, sang og musikk, og ikke minst vitnesbyrdene. Jeg vet han lever, jeg vet han finnes, det du har sagt er sant. Visjon Norge gir viktig informasjon om forholdene i Israel og oppfyllelsen av de bibelske profetier. Visjon Norge tar opp aktuelle og viktige tema i vårt eget land og kan være til betydelig hjelp for de fattige i Europa gjennom informasjon og innsamling av penger. Og vi er så dypt takknemlige og glad for det du står med i. Dette er Visjon Norge. Da er jeg klar med nye oppdateringer. Startet med telefoner. Det er 400 ifra Åkrehamn, og 300 ifra Larvik, og 300 ifra Stavanger, og 300 ifra Haugidalane, og 300 ifra Soknedal. Tusen, tusen hjertelig takk skal dere ha. Det var på telefoner. Også på SMS så har vi fått 300 ifra Hokksund og 600 ifra Nærbø. Hjertelig, hjertelig takk. Og så starter vi nå med 5800 på den berømte vipsen. Da må vi se på tavla. Da ser vi at vi starter på 30, og det er en veldig god start også. Så tusen hjertelig takk at dere står med TV Visjon Norge og desemberaksjon. Og ikke glem den flotte kalenderen Kongenes konge, som kan bli din om du sår inn 300 kroner til kanalen. Da skal vi høre mer sang og musikk, og så skal vi inn i studio til Svein med gjester. Den høyeste, du er den høyeste, du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. Kan du så si det med sammen med oss? Den høyeste, du er den høyeste, ja du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. For ditt navn kalles underfull, og ditt navn kalles rådgiver. Ja, den høyeste, du er den høyeste. Ja, du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. Den fagreste, du er den fagreste. Ja, du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. Den fagreste, den fagreste. Ja, du er Guds sønn, du er suveren over alle navn. For ditt navn kalles veldig Gud, og ditt navn kalles evig far. Du er Guds sønn, du er suveren over alle navn.
Jule- og nyttårsfeiring på Hallingskarve Fjellstue 22. desember til 1. januar. Det vil bli god mat, sosialt fellesskap, Guds ord og tilbedelse. Pastor Jan Hanvold, Asia-misjonær Bjørn Tore Johansen og pastor Viktor Petrenko vil være sammen med alle dere som ønsker å feire jul og nyttår i fjellet. Ja, da vi her med kveldens første gjester, og jeg ønsker velkommen til Unni og Ole Kristian Åsered. Takk skal du ha, Svein. Og det ikke sikkert at seerne kjenner dere så mye, men vi på Visjon Norge kjenner dere veldig godt, for det at dere aktive her på mange plan. Så jeg tror jeg begynner med deg, Ole Kristian. Hva er det som gjør at du er så fascinert av det arbeidet her på Visjon Norge? Jeg har vel nesten ikke ord. Det er jo så fantastisk stort arbeid. Og det, men det at kanalen når ut i alle de tusener av hjem, ja, som mange ufrelste, eller mange som trenger Gud, som ikke går på møter og ikke er aktive, kan få budskapet rett inn i stua. Det er det som er så fantastisk. Og derfor er jo vi også partner og er med, fordi det er sånn faktisk så fantastisk god jord å så i. Ja. For det er så... Visjon Norge står jo på de fire pilarene, ikke sant? Med frelse, helbredelse og nødhjelp, eller de fattige og Israel. Og det sanksjonerer hjertet mitt. Det må jeg være med på. Ja, du er interessert i det. Ja, det må jeg være med på. Og da er det sånn, Unni, at du også er på en måte, dere er jo ett som gift, men du kjenner også at dette sanksjonerer i ditt hjerte. Ja, det gjør det. Absolutt. Det er en fantastisk misjonsvirksomhet, som jeg synes er veldig fin da. At vi kan være med og bygge opp i Moldova og Albania i misjonsvirksomheten der. Så det synes jeg er veldig rikt å tenke på, at når vi er mye givere og aktive med i det, så kan vi være med og bygge opp skoler og handicap-senter og alt hva de gjør der i Moldova. Så det tar vi en del av. Og jeg synes også det er fantastisk å være med i Visjon Norge, da, som når ut til så mange, som Ole Kristian sier. Så synes vi det er fantastisk fint. Så er vi da også med i Syng med her. Ja, og bidra litt. Ja, da er du inne på det, for det er ikke bare, dere er ikke med bare på det som har med økonomi å gjøre. Dere er med en praktisk tjeneste, ja. Sant? Ja. Det begynte, vi ble jo kjent på callcenteret. Så ja, dere var ganske mange år på telefonene. Ja da, vi var det. Ja. Ja. Og det var også veldig interessant. Vi begynte jo veldig tidlig der, vi, på det primitive delen. Ja. Ja, det gjorde vi. Så det var også veldig givende å være med mange år der i det forrige sted på Gullskogen. Og hva synes du var snakket med en del av de som ser på Visjon Norge som ringer? Jo, veldig interessant. Nå har jeg jobbet i helsesektoren og vært vant til å ha kontakt med mennesker. Da. Ja. Så sånn synes jeg det var veldig fint å kunne være med der. Det synes vi. Og du, Ole Kristian, jeg husker det at du likte spesielt godt når du fikk be med folk til frelse. Ja da, det var høydepunktet. Det var høydepunktet? Ja. Og det er jo, men jeg sier, det er jo så mye nød du får i når du sitter sånn og så folk kontakter deg. Det er så mye vondt, kan du si, så det er en belastning også. Ja. Men det er en glede samtidig å også kunne oppmuntre noen og være med og gi Guds ord og be for folk. Det er veldig fint, det er veldig godt. Men så er det klart, når vi går med Herren, så dere gjør det, og har gjort det så, og så ting endrer seg litt i forhold til oppgaver og sånn, så du var så vidt inne på det, Unni, nå er dere brennende med på andre ting. Ja, det var jo veldig pussig det da. Det begynte jo med at jeg hadde bakt, og så hadde jeg satt ut det på Facebook. Og så sier Astrid, du må bake til Syng med. Ja. Så begynte det sånn.
Jo, så kom jeg med baksten her den første gangen, da, og så sier Astrid, dere må gå rett på kjøkkenet og hjelpe Tom. Og siden har vi vært her, og da har vi vært bortimot 3 år da. Ja. Så sånn er det vært. Ja, og nå er ikke jeg så mye på å synge med, men dere er der hver gang omtrent, så hva opplever dere? For det kommer jo en del folk på å synge med om kveldene, som ikke er her til daglikt. Jo, da, det er vist veldig populært. Og jeg er veldig mye på kjøkkenet og bakken disken jeg da. Ja. Men jeg får jo del av det meste da. Folk er veldig fornøyd. Ja, veldig populært. Jeg synes det er fantastisk. Så dette går på en måte hånd i hånd, Ole Kristian. Det med ånd og hånd, det er en åndelig del, men det er også en praktisk del. Ja, det føles. Det er tro uten gjerninger er en død tro, ja. Står det. Og det er klart at man ønsker å være med på ting man kan og føler seg litt trygg på. Ja. Så det å være med på syng med hvor det kommer nye mennesker og som ikke er møtevandrere og som kanskje ikke er så mye sånn, i kontakt med Visjon Norge ellers, så kommer de her og de koser seg. Og det er jo disse sangene, ikke sant, disse her, som vi er opphavsmenn og den gangen vi ble frelst da. Disse skrevne sangene, mye Åge Samuelsen og disse frie som vi som sanksjonerer til oss som er den aldersgruppa, og det er fantastisk, vet du. Vi kjenner oss hjemme, og det må vi følge med på. Så hva vil du si, Unni, til seere nå som kanskje ikke har vært på syng med de har sett heimene ifra, men de har ikke vært fysisk, det er i lokalet her? Jo, det vil jeg si, det er jo helt sikkert noe helt annet å være her enn å se på. Vi har jo de gangene vi ikke har fått vært her, det er jo få ganger, men da har vi sett på, og da skjønner vi, det er noe helt annet å være til stede her. Og god servering er det jo, og som sagt, flott underholdning. Og gode kelnere, hvis du er på kjøkken, så er ikke du kelnere, Ole Kristian. En av de. Prøver å balansere. Så det er klart at hvis dere vil helse på Unni Ole Kristian på Nærtål, hvis dere vil sette tennene i baksten til Unni, så er det bare å komme hit. Så dette med syng med også er bare en del av det som er her av vårt repertoire på Visjon Norge. Så dere, nå skal vi inn til Miriam på Kålsenteret, og så skal vi høre med henne hva som skjer der, for vi er inne i denne julegaveaksjonen, og 300 for en kalender, og som en julegave til Visjon Norge, det har vi tro for at 5000 kan være med på i denne frem til jul nå. Så Miriam, hva skjer inne hos deg? Jo, Sven, jeg har rykende ferske oppdateringer, og vi starter med sms'en. Da har vi fått 300 ifra Ørje, og 300 ifra Eide. Ja, men så flott. Hjertelig takk skal dere ha. Og så er det på telefonen. 600 ifra Sagvåg, 300 ifra Ranheim, 300 ifra Kopang, 300 ifra Sandnes, og 1000 ifra Sjomen. Hjertelig, hjertelig tusen takk skal dere ha. Og siden sist vi var inne her, så har det kommet 1800 på vipsen. Tavla må opp. Ja, da har vi kommet opp i 46, folkens, og det er bare flott, vet du. Så tusen inderlig takk for at dere står med. Er vi så takknemlige for? Det er folk vi ønsker skal bli frelst, det er derfor vi jobber nå dag og natt, tenkte jeg å si, for å få med oss flest mulig. Ikke glem denne Bibelen her da. Det er sort kunstskinn med register. 7000 eller mer, så kan denne bli din også. Da skal vi fortsette med Jostein og misjonsbefalingen. Vær så god. Så glad hver julekveld, for da ble Jesus født. Da lyste stjerna som en sol, og engler sang så søtt. Det lille barn i Betlehem, var en konge stor, som kom
fra himmelens høye slott ned til vår arme jord. Nå bor han høyt i himmelrik. Han er Guds egen sønn. Men husker alltid på de små og hører deres bønn. Jeg er så glad hver julekveld. Da synger vi hans pris. Da åpner han for alle små sitt søte paradis. Da tenner moder alle lys, så ingen krok blir mørk. Hun sier stjerna lyste så i hele verden. Hun sier at den lyser enn, og den slukkes aldri ut. Og hvis den skinner på min vei, da kommer jeg til Gud. Hun sier at de engler små, de synger også i dag om fred og fryd på jorderik og om Guds velbehag. Jeg holder av hver julekveld og av den Herre og at han elsker meg igjen, det vet jeg ganske glad ved julekveld, for da ble Jesus født. Da lyste stjernen som en sol, og engler sang så søt. Da har jeg den store gleden av å ønske alle hjertelig velkommen til å feire nyttårsaften her med oss i Visjon Norge. Dette skal skje på Visjonskrolla i Rosenkransgaten 355, og alle er så hjertelig velkommen. Og jeg tenkte jeg skal slå et slag på hele gjengen fra Syng Med. Dere burde også komme den kvelden. Den skal begynne klokken 19. Og det blir nydelig mat, vi får servert kanapéer, bløtkake, kaffe og kaker. Vi skal ha fyrverkeri, masse god sang og musikk. Sissi og Johannes Kringlebotten kommer. Og så kommer Mona Selseng Edvardsen. Du får høre Ragnhild Angels. Målfrid Leibjølle. Så hvis du har lyst til å være med, så er det fint om du melder deg på. For vi må beregne litt med denne maten. Og da kan du sende en sms til 9-11-63-4-11 og skrive hvor mange det er som kommer.
Kom endelig og feir nyttår med oss her i Visjon Norge. Ja, og som dere forstår, så har vi to nyttårsarrangement i år. Et behandlingsgave og et her i Visjonskaféen. Så det er noe for enhver på et hvert sted. Amen. Men vi har fortsatt Unni Ole Kristian her, Åserød. Så jeg tenkte litt på det under sangen her. Det er sjelden at jeg ser bare en av dere. Dere er alltid i sammen. Og hvordan, kan dere forklare noe om hvordan det virker og beriger når det er for ekteskapet, når dere kan gjøre oppgaver for Herren i lag, Unni? Jo, det er veldig fint. Vi er veldig heldige og privilegierte. Og Ole Kristian og jeg ble jo tidlig frelst i ungdomsåret, og vi har vært vant til å gå i menighet og lært liksom det med å være med å gi og betjene i menigheten. At det har vært ganske naturlig for oss begge to. Ja. Så sånn sett så var det ikke noe problem når vi gifta oss da. At vi var ganske enige om det, å være med begge to. Så det har vært veldig fint, synes jeg. Og du har sagt til meg opp gjennom tida, Ole Kristian, at du kjenner på dette kallet til å være med og tjene Herren. Ja da. Jeg ønsker at så mange som mulig skal lære Jesus å kjenne, og jeg vil jo være med på det jeg liksom kan, og kjenne meg litt trygg på da. Ja. Jeg liker å være trygg. Jeg liker ikke å sjanse, så jeg er heller der litt i baktroppen for å forsyne dem som er ute, men ja, jeg er med på det jeg kan, og jeg ønsker at alle skal få tak i Guds nåde og sannheter og bli frelst. Det ber vi mye om, og det ligger på vårt hjerte. Og siden dere har vært med også tidlig i Visjon Norge, ja. Dere var her før vi kom, ja. Var aktive. Ja. Hva vil du si det med Visjon Norge har betydd? Kanskje endre på ting når en fikk budskapet såpass tidlig inn i de tusener av hjem, ja. så over 20 år siden. Ja, ja. Nei, det er fantastisk, og det er jo vi også er jo oppvokst med det vi kommer fra menigheten, så er vi oppvokst med det å gi og være med og støtte, ikke sant? Og når vi da på et tidlig tidspunkt fikk det inn her også, vi er vant med det med å gi tiende og hellige gaver og det. Og det er vi oppvokst med i menighetslivet, og da også Jan har vært veldig konsekvent på det, og at man må lære å gi og så inn, ikke sant? Så, for å få en høst. Og det er jo vi som er bønder, gamle bønder, Svein, vi vet at vi kan ikke spare på såkornet. Det kan ikke det. Da blir det dårlig avling, det blir dårlig høst, så vi må gi inn, og Visjon Norge er for meg veldig god såjord. Det er fantastisk, altså, så jeg vil oppfordre folk som ikke kjenner til, har vært givere også, og nå som vi holder på med den aksjonen også, at du som ser på, du må gi, du må være med å støtte kanalen. For det jeg fikk det så sterkt før sendingen i kveld, så fikk jeg det med Malakia 3.10 som sier om tienden, vet du, og hellige gaver. Ja. At det så inn i tiende og hellige gaver inn i forhåndshuset, så det kan finne mat i mitt hus, og prøv meg på denne måten, sier Herren, om jeg ikke vil utøse en velsignelse over deg, og åpne himmelens sluse for deg og utøse velsignelser. Så hvis det er noen av dere som sitter og ser på, som ikke har noe menighet som dere støtter med tiende og hellige gaver, så er det Visjon Norge som er forholdshuset. Så vær snill og hjelp til med å få balanse på økonomien, og det ligger på mitt hjerte. Mm. Ja, men det var fint. Men jeg tenker på en ting, Unni, dere har nevnt det begge faktisk, ord menighet. Dere er med i Visjonskirken også, på søndagsmøter. Og hva betyr dette med å ha et fellesskap? Det er veldig viktig å ha et fellesskap. Absolutt. Så det betyr virkelig mye å komme sammen. Og mange ganger så tenker man at det er ikke så farlig om ikke jeg kommer, men det er veldig viktig at vi ser hverandre. Det skaper glede og liksom oppmuntrer hverandre med å se hverandre. Så det er sant. Og forkynnelsen til Jan, altså, man kan si mye, det er ikke alt man liksom synes er helt, men han har en fantastisk trosforkynnelse. Og det med programmene som har gått før med skapende tro, som også går i reprise, det er jo helt fantastisk. Mm. Så det skaper en tro
å høre på han altså. Så det vil, du kan si det på den måten da, at, at det med Visjon Norge har vært med og skapt og forøke i hvert fall din tro gjennom disse programmene og delta. Ja, absolutt. Det, det gjør det altså. Men jeg tenker på det, Ole Kristian, nå har hun jo fått Bibelen på bordet, men, du har et ord som betyr noe for deg, så du vil dele med oss denne lørdagskvelden. Ja da, det var, jeg fikk jo særlig det med Malakia 3.10, men altså jeg er jo veldig opptatt det med å så og høste, og det med 2. Korinterne 9, vers 6-8 der, som det med å karri så, som det står i den gamle bibelen min, da, så altså det som karri sår, skal karri høste, men det som sår med velsignelser, skal høste velsignelser. Mm. Og enhver gi som man setter seg for i sitt hjerte, ikke med sorg eller tvang, men med glede. Det er det som behager Herren. Men det er et ord, det er et ord i ordspråkene som er, som kommer til meg igjen og igjen, og som jeg, ordspråken, det er mye gullkorn i ordspråkene. Ja. Men det er et ord der, det som står i ordspråkene 4, vers 20-23, som sier at, som han sier at, min sønn, akt på mitt ord. Bøy ditt øre til min tale. La det ikke vike fra dine øyne, men bevar det i ditt hjerte. For det er liv for hver den som finner dem, og legedom for hele hans legeme. Så gå inn i ordet og, få det i hjertet, så får en trygghet og en visshet om at, Guds ord er levende, at det er sant, at det føder noe i meg. Det føder noe, det føder en, tro som bærer gjennom alt, og særlig ikke minst i denne tiden som alt er så vanskelig. Så få det inn i hjertet slik at det, for Guds ord er levende og kraftig, som det står i, Hebreerne 4.12. Så alt du leser er levende og kraftig, slik at det blir en sannhet for deg, og da tviler du ikke når du ber. For det står i Jakob 1 at den som tviler er som han, som havsbølgen, og han må, ikke tro, den får noe av Gud. Så derfor så for all det, kjære Gud, la meg tro. Jeg må tro. Ja. Ja. Og da tenker jeg på, Unni, for dere har snakket veldig mye om, og vært med veldig mye i dette med å gi, sant? Ja. Ikke bare økonomi, men også av deres tid. Så kan du nevne noe av velsignelsen som dere har mottatt i det å være så direkte påkoblet Herren på den måten? Jo, altså det vil jeg si at det er mange ganger helt utrolig at vi har hatt en velsignet økonomi. Ja. Det vil jeg si. Egentlig ikke forståelig på papiret, men i virkeligheten er det det altså. Vi er rikelig velsignet, vil jeg si. Så vi har, og jo mer vi gir, altså så mer velsignet blir vi, det er helt sant. Og det ønsker jeg å lære andre, at de kan gi og, så inn og bli velsignet og se at det blir en rik høst. For det har vi erfart altså. Og det er gjennom prøvelser og vanskeligheter også å søke Gud, og, jeg har også opplevd helbredelser og virkelig fått økt troen med gjennom det også. Så det. Og når du er inne på dette med helbredelse, Ole Kristian, det var jo også en del av oppgavene på kålsenteret, det med å be for de som ringer inn av våre seere. Og er det noen episoder som du husker spesielt når du ba for mennesker over telefonen? Ikke noe sånn med spesiell tilberedelse på annen måte enn at det plutselig ble sånn latter i andre enden på telefonen. Ja. Så jeg mistet nesten kontakten med personen, det ble så velsignet. Men så sånn personlig så har vi opplevd veldig mye legedom, både jeg og Unni, på våre egne kropper og på familie og venner som, det har blitt bedt for. Og særlig vi har jo vært også som lever til, vi lever og gir en bønnebegjær til Visjon Norge. Det er jo fantastisk. Det er vel ikke noen steder be så mye som her på Visjon Norge. Mm. Så det skal dere all ære for. At, og folk som kjenner seg, det blir jo tatt vare på en seriøs og ordentlig måte, og det blir jo bedt for. Det er ikke bare der og da, men det ligger jo i disse monterne, ikke sant? Og dere tar vare på dem, og det blir jo bedt for å velsigne mange ganger. Så det setter vi veldig stor pris på, og er veldig takknemlig for at vi har et sted å gå når vi er. Alt er ikke på topp bestandig, alt er ikke oppe, men det hender det går gjennom noen daler og litt mørkt, og da
er det fint å ha noen som ber for en. Det er så takk skal du ha, Svein og Miriam og dere som står hovedsakelig for det her, så er det, det setter vi veldig stor pris på. Mange i Visjon Norge som ber, og ja, mange som ber ja, andre steder. Ja, så, ja. Men det kan godt hende at bønneaktiviteten eller nivået i Norge har blitt løftet de siste årene. Jeg tror nok det. For det er så mange bønnefellesskap. Ja, så det er vi glad for. Ja, amen. Det er veldig flott. Så. Ja, men det er veldig fint å ha dere her, men tiden går også fort i godt lag. Men jeg tenker på Unni, du som mor nå, bestemor og svigermor og hustru, hva vil du si til mødre som ser på sendingen i kveld? For det er klart at det er travelt å feire jul i Norge, og det bare mor spesielt. De er det nok travligere enn oss menn, tror jeg, i forhold til alt det praktiske. Men så er det også sånn at i år er det kanskje noen som er det tøffere enn andre år, tidligere år, utifra den tiden vi lever i, og presse på økonomi og alle disse tingene. Mm. Så har du en oppmuntring å komme med til disse, så kjenner på at julekvelden kommer omtrent, så julekvelden på kjæringen. Ja. Det kan jo være stresset og sånn, men jeg tror det er viktig også liksom ta det med ro og prøve å tenke, og kanskje det, de som kan, og søke Gud i alle ting, og be, så tror jeg Herren møter de fleste behov. Og det er i hvert fall et godt råd fra meg, å søke Herren, og be om at Herren kan velsigne det man har, så det blir nok, og at det kan komme en julefred, og det beste i hele jula er jo å være sammen. Det er ikke de dyre gavene, men den tiden man kan være sammen og ha det hyggelig, det tror jeg er det viktigste. Og det er kanskje enda viktigere i år enn de foregående. Det har alltid vært viktig, men i og med utfordringene og uroen, så er det veldig kanskje uro, enda viktigere i år. Ja, veldig mye uro. Så det å være sammen og gi trygghet og fred, det tror jeg er det beste. Amen. Ja, men det var fine ord å avslutte ekteparet Unni og Ole Christian Aaserød. Da vil dere snakke med dem, bli kjent med dem, håndhelse på dem, og som sagt, prøve noe av baksten, så er det bare å komme på tirsdagene når det synger med. Så takk for at dere kom, dere er ikke så lange veien. Så, takk. Velkommen igjen, så Gud velsigne dere. Da må vi inn til Miriam på Kålsenteret, for vi må ikke glemme Kålsenteret denne kvelden. Er du der, Miriam? Ja, jeg står på min post, vet du, Svein. Og vi har nye oppdateringer. Vi starter på SMS. Det er 300 kommet inn fra Nordeland, så flott. Og 600 ifra Eidsvollverk. Ja, men så fint. Hjertelig, hjertelig takk. Og så på telefonen så er det 600 ifra Grimstad. 1000 ifra Stjørdal. 500 ifra Oslo. 300 ifra Vaksdal, som er i Vestland kommune. Og så er det 1000 ifra Lillehammer, og de ønsker oss også god jul, og det må vi si tilbake også da. Tusen hjertelig takk skal dere ha. Ja, og takk for alle som har gitt inn til nå, og på Vipsen siden sist, 3100. Ja, men det er så fint. Tavla må opp. Da ser vi at det kommer til 70 igjen, og det stiger oppover, så hjertelig takk at dere står med, og sånn at enda flere mennesker kan få møte Jesus før natten kommer, og vi kan ikke arbeide mer. Må bare minne om Kongenes kongekalenderen, den fine kalenderen som kan bli deres inn, om dere vil gi 300 inn hit på denne desemberaksjonen. Kanskje vi kan få se litt bilder av kalenderen? Se der, vet du, kjempefine bilder også. Så den kan bli din. Ta kontakt, og gjerne på Vipsen 22 10 10. Da skal vi fortsette med live musikk. Vær så god. Thank you.
2010. Moldovas første kristne privatskole er ferdigstilt. 2020. 341 elever fordelt på 19 klasser er status i dag. Moldovas og Norges flagg preger inngangspartiet og navnene på alle de som var med å gi. Skoleprosjektet i Moldova hadde ikke vært mulig uten Visjon Norges støttespillere. Sammen fikk vi dette til, og Europas fattigste land takker oss. Dette er Visjon Norge. Ja, da er vi tilbake igjen her, og det var noe av det som vi gjør i Visjon Norge, blant annet i Moldova, så alle seerne våre kjenner godt til. Og vi takker også for det du er med og gir denne julegaveaksjonen til TV Visjon Norge. Men da, dere, da har vi en fantastisk gjest på plass, så jeg vil ønske hjertelig velkommen til pastor Jan Hagen. Tusen takk. Fra Elihu. Ja. Og du har vært med lenge på Visjon Norge. Ja, fra... Førsten. Ja, fra førsten. Jeg fikk et brev av kona min når jeg kom inn døra fra Niger, tror jeg. Ja. Så kom jeg inn og sa vi har bedt inn til TV-oppstart. Ja. Jan og Inger Hanvold skal begynne på onsdag, tror jeg det var. Så da fikk jeg så vidt skiftet, og så reiste vi inn og var med på det, og siden så var vi her i 12 år eller noe sånt. Ja. Ja. Men jeg tenker på det, Jan Hagen. Hva tror du Visjon Norge har betytt for menneskene der ute, som ellers kanskje ikke ville kommet i kontakt med menigheter på grunn av avstander og mange ting? Så klart, de som ikke hadde noe, forstå meg rett, mulighet, som ikke reiste noen plass og så videre, de fikk plutselig Jesus budskapet inn i stua. Og det må jo ha frelst flere tusen. Det regner jeg med. Helt naturlig. Det får vi nok vite en gang. Men Jan, jeg tenker litt på det. Nå har jo du kjent Herren i et langt liv. Og sett og opplevd mye, både som Herren har gjort, men også den andre parallellen, den endringen som er i verden. For verden på en måte, det blir bare et verre og verre sted. Så hva vil du si til våre seere denne kvelden om det å virkelig være innenfor Herren og for sånn som vi leser ordet, ser de profetiske tegner, så er det ikke så veldig lenge igjen. Nei, det pleier jo hver generasjon å si, for ja. Det har aldri vært så nærme som det er akkurat nå. Ja. Og det er vi enige alle sammen. Og for meg er det veldig viktig å si det at Bibelen forteller om en negativ framdrift i verden, ja. Helt til Jesus kommer og henter sine. Så det jeg vil si, det er jo det at ta imot Jesus. For da er du i hvert fall klar. Ja. Om du ikke forstår og ikke vet allting. Så hvis man tar imot Jesus i sitt hjerte, så får man en fred der som langt overgår menneskets egen kapasitet, mener jeg. Jeg mener det er det Bibelen sier. Så samme hvordan verden er, oppfører seg. Vi har Norge holder på med enda mer som det vi kan kalle vekk fra evangeliet. Men hva gjør det? Vi har det samme budskapet. Vi har den samme styrken. Vi har den samme kraften. Så samme hva verden holder på med der ute, så er du og jeg sendt til denne verden av Gud. Og da kan vi forkynne to ting egentlig, to hovedting. Vi kan forkynne den Jesu fullkomne seier, ja, over alt og alle. Eller så kan vi forkynne hva som er gærlig i verden. Ja. Men det at mor og faren din klaget på deg, at ting var feil med deg, det ble ikke så stor forandring. Ikke før det kom en villighet inn i ditt og mitt hjerte, da kom forandringen. Så for meg er det viktig å fortelle deg at det er Jesus som er forandringen. Så kan nesten helvete åpenbare seg. Men Jesus er den han sier akkurat nå. Samme hvor vi er og hva vi opplever, så er Jesus den samme. Han er vår styrke, han er vår kraft.
Så det er mye fart som foregår i verden. Israel, Hamas, det er jo helt grusomt. Samme hvordan du ser det, så er det grusomt. Ja, om du er med eller mot, du mener at den er rett eller den er rett. Den samme grusomheten skjer. Jeg vet jo hva jeg mener, men denne verden kommer ikke til å forbedre seg. Så jo større Jesus blir gjennom forkynnelse som Gud, som er levende, som gjør at Jesus utvider sitt område i den enkeltes liv, det er det jeg satser på. Amen. Og da er du inne på en av de søylene som vi har her i Visjon Norge, for det er liksom hele veien, Jan, så er det dette med sjelers frelse. Ja. Vi snakker om det når vi ikke er på lufta, når vi møtes i møter, uformelt, formelt, og ikke minst også på TV, så er det dette med sjelers frelse, for det er det viktigste, og det er det eneste som holder. Ja, det er det som er løsningen. Du kan ha tro til alt mulig, men det er bare den tro som rettferdiggjorde meg og deg, som egentlig åpner alt annet. Uten den hadde ikke åpnet noen ting. Den nye fødselen er starten. Det er det som betyr noe, å bli født på nytt. Amen. Og da tenker jeg på det som Miriam og meg av og til pleier å snakke om, når ting blir vanskelige. Det kan være både sorg som kommer inn i livet, og smerte, og ting som er helt ikke kan løse på egen hånd. Da pleier vi å si det sånn, vi forstår ikke hvordan mennesker kan klare livet uten Jesus. Nei, har du først møtt Jesus, så er det jo ingen, jeg sier det sånn, det er ingen vei tilbake. Ja. Fordi at har du møtt forløseren, som du vet vil føre deg igjennom, der du gang etter gang, år etter år, gikk i bare gang etter gang, så møter du Jesus, og så blir livet annerledes, og da er det helt naturlig. Jeg tror dere er ganske normale kristne. Ja, normale og normale. Men dere er frie og glade og trygge, og da finnes det ikke noe annet enn Jesus. Så det er bare sånn det er. Det er bare sånn det. Og da tenker jeg, Jan, hvordan kan vi inspirere mennesker der ute? For vi er alle kalt å være et vittne. Ja. Både for vår neste, da, enten de er nær eller lenger unna. Ja, hva vi skal gjøre, det er ikke så enkelt å si sånn teoretisk. Da kan vi jo stå på prekestolen eller på TV og si, nå er det på tide dere går ut. Og den måten å gå ut på, det tror jeg ikke har født. Det er ikke så mange som har blitt født på nytt av den typen. Nei. Men hvis det er mennesker som tror i sitt hjerte og kan formidle en levende Jesus, da vil mennesker bli frelst. Frukten vil bli menneskers frelse. Men kommer kravet, så vil det bli det motsatte av frelse. Sinne, og så videre, og så videre. Så jeg tenker jo, Jan, at vi er jo et sendebud i Kristi sted. Det er vi. Og i det sendebudet så skal vi ut med det som vi har fått del i selv. Så klart. Uten tvil. Evangeliet skal forkynnes. Uten tvil. Og for meg er det viktig at det er sånn hjertes overbevisningssak, det å forkynne. Ja. For meg, så klart, på TV, så forkynner vi for tusenvis av mennesker. Men overfor den enkelte så opplever jeg at uten hjertekontakt, sånn er jeg har opplevd det. Andre har sikkert opplevd det helt annerledes, men nå er det vi to som er det. Jeg har opplevd det sånn at når min sier litt, min ånd driver meg, når min ånd taler til meg, og jeg handler, så gir jeg noe levende. Det er sånn jeg gjør. En ting er å forkynne evangeliet på torvet, på et møte, der hvor du bare proklamerer evangeliet og Jesus seier. Men når det kommer til individet, så må det være en indre greie. Så blir det noe ut av det. Ja, og da tenker jeg på det med Jesus, Jan, for Jesus kom for denne ene. Så klart. Han brydde seg om denne ene. Og det er jo det som er poenget. Ja. Det er ikke grupper som blir frelst. Det er ikke en ti som blir frelst. Det er en og en. Ja. Det er hver eneste en er like dyrebar.
Og jeg kanskje litt sidekjøring, men jeg tror sånn allikevel er det at du har stått på TV og sier at 1000 mennesker har blitt frelst på grunn av det at du har stått på TV. Og så er det en annen stakker da, som bare har fått med seg en. Men har dere vært lydige mot det Gud har talt begge to, så vil det ikke være noe forskjell i Guds, skal vi si, det var feil sagt, det er ikke noe forskjell på lønna, for du har gjort det du har fått beskjed om. Ja. Ja. Kanskje jeg har svart litt feil på spørsmålet. Nei, men det er bra det også vise viktigheten av det enkelte individet. Mm-hmm. For det er klart at en kan se, det er lett å se på det store. Ja, det ser så voldsomt ut. Ja. Og vedkommende er så mye bedre enn det jeg makter. Oh, fy, oh, men det er denne ene, ja, som du sier. Ja. Altså, det i verden så er du en stor entertainer, altså fyller du spektrum, ikke sant? Og da kan det stå en eller to mann der oppe og lage bajaser i 2 timer, og 7000 mennesker er helt ville. Ja. Ja. Men sånn er det ikke i Guds rike. De kan samle millioner av mennesker, står der sammen. Eller om du skulle preke på et søndagsmøte, er det her dere har dem? Ja. Ja. Og du preker her på et søndagsmøte til 50 stykker. Så den predikanten som preker for 1 million mennesker, eller du som preker for 50, dere må forberede dere på akkurat samme vis begge to. Ja. Og det er forskjellen i den åndelige verden og i den showbusiness-verden. Det er det at det trengs i den åndelige verden, så er det ikke snakk om det er 1 eller 10 000. Budskapet som Gud bygger i ens hjerte, det er det som du skal levere, eller jeg skal levere, og da er det samme for hvor mange vi er, for det er den samme lønn for det vi gjør, det Gud sier. Og sånn kan du og jeg få lov til å bli trygge og sikre, og kjenne at det bygges opp noe i våre liv som gjør at vi, mennesken, skjønner at vi mener det vi sier. Amen. Det er bra. Nå har vi snakket veldig mye om opptakten til frelsesbønn. Den kommer etter callcenter og etter sang. Så du så skal ta imot Jesus i kveld når Jan leder oss i frelsesbønn. Du har noen få minutter nå til å forberede deg og til å være klar. Så først callcenter og så musikk. Vær så god, Miriam. Ja, da har jeg nye oppdateringer igjen. Det er så flott også at dere står med. 600 på telefonen da. 600 ifra Bergen og 300 ifra Laksvatten, 300 ifra Modalen, 1000 ifra Seljord, 500 ifra Volda, 300 ifra Krokstadelva og 500 ifra Ålesund, 300 ifra Oslo, 600 ifra Volda, 300 ifra Jaren og 500 ifra Veavågen, og 500 ifra Birtavarre, som er i Kåfjord i Troms, vet du. Så hjertelig takk at dere står med. Takk til hver en av dere. SMS-en er vært stille siden sist vi var her. Men vi har fått inn 2400 på Vipsen. Hjertelig, hjertelig takk, og da skal vi se på tavla. Da, vet du, har vi kommet opp i 98. Ja, da går det med stormskritt oppover, vet du. Tusen hjertelig takk, og vi bare må, før vi setter over til musikk, se på kalenderen igjen. Den er så fin også, så den må du bare få tak i. Det kommer du ikke til å angre på. Masse fine bilder i den. Og så samtidig når du har den, kan du være med å be for Kongenes konge, vet du, og det prosjektet der. Så 300, så får du en kalender i posten. Da hører vi mer live musikk. Vær så god! Blood on the ground.
Glade jul, hellige jul, engler daler ned i skjul, hit de flyver med paradis grønt, hvor de ser hva for Gud er skjønt. Lønnlig iblant oss de går, lønnlig iblant oss de går. Jan Honningdal, denne sangen, hvor lenge har du kjent den sangen? Dette tror jeg er en av de sangene som bare alltid har vært der. Fra du var barn? Ja, fra jeg var veldig liten så har jeg, kan jeg huske at jeg har hørt denne sangen. Vet du at dette her er verdens, antagelig verdens mest kjente julesang? Nei, det tror ikke jeg har hørt. Nei. Nei. Det har blitt laget TV-programmer om den. Finnes på nettet for den som vil... dypt inn i historien. Akkurat. Det skal ikke vi gjøre, men vi kan ta kortversjonen da, ja, av den sangen. Altså det jeg har hørt, ja, det er at han ble fremført på gitar første gangen. Det har jeg hørt.
Men det er helt riktig. Ja, så fint da. Og det var fordi at noen sa at det var fordi at orgelet var musespist, men det var ikke det, det var bare at orgelet var utslitt. Og så var det etter at gudstjenesten var slutt, og så ville de ta en ekstra sang. Og så ble den framført for julaften i 1818. Såpass, ja. Så den altså i år 202 år gammel. Ja. Men teksten, ja, altså selve melodien, som ble skrevet av Franz Gruber, den ble laget altså på julaften i full fart, egentlig. Ja, vel. Han fikk den av en prestekamerat som het Josef Mohr. Akkurat. Som skrev teksten tilbake i 1816. Se deg. Så det, og det, har, det går an å gå dypt inn i denne historien, det skal ikke vi gjøre, men det er en, hva er det ved den sangen liksom, som berører oss, synes du? Altså, nå, for min del, så er det jo dette her, for det første er jo melodien veldig stemningsfull. Mm. Han er jo det, han stemmer, han er på en måte, han begynner liksom litt sånn langt nede der, og så er han liksom oppe et skikkelig crescendo, og så går han liksom ned igjen. Så det er jo noe, men for meg så er jo dette her med glade jul. Mm. Altså det er liksom så befriende å si. Ja. Glade jul, hellige jul. Mm. Mens på originalspråket heter den jo stille natt, ja, altså stille natt. Ja. Som egentlig er en mye mer, skal vi si, korrekt oversettelse fra den opprinnelige, da. Det er jo noe helt annet. Ja, men vi, det får jo fram noe av det samme, selvfølgelig. Det er dette med gleden i budskapet, frelsesbudskapet. Gud griper inn i verden. Ja. Og så blir det jo sagt at på den tiden hadde det vært mye krig og mye uro i det området. Mm. Så det ble jo nesten som en befrielse å kunne få noe sånt som dette her. Stille natt, det må jo være noe de drømte om den gangen, da, i tilfelle. Ja. Ja, der fikk du enda lengre tid på å forberede deg til frelsesbønn, for nå kom det to brødre inn her mellom, men det er bra, men vi er tilbake igjen med Jan Hagen. Og Jan, vi snakket veldig mye om dette med viktigheten av å bli frelst, og det er liksom noe vi ikke må vente med. Nei, det er dumt, for ja, dette er den eneste dagen vi har. Ja, amen. Ja. Jeg har en kjær bror som gikk på badet her en natt, han følte seg uvel. Og så hørte kona et dunk, og så var han død når han kom inn. Ja. Det er ikke bra. Nei. Men han hadde ikke ventet, altså. Nei. Men han var midt i tjenesten. Ja. Og sånn er det for oss alle. Det er ingen som kjenner øyeblikket. Nei, absolutt ikke. Så jeg har lyst til å invitere deg til å be frelsesbønn og lede våre seere her med flere kamera, men lede våre seere til Jesus. Får jeg lov til å si litt? Ja, selvfølgelig. Ja, fint. For jeg har en sånn rar frelsesopplevelse. Jeg fikk ikke bedt frelsesbønn. Nei. Jeg hadde en kristen bakgrunn som guttunge, men det var sånn, sitt stille, kom fram og bli frelst hele tiden. Så jeg fikk, ja, til slutt så hatet jeg alt det der. Og så ble jeg, livet gikk 100% i knas. Og så han, vennen min som døde her om dagen, ja, han ledet et møte. Jeg visste ikke hvem han var, jeg hadde ikke vært på møte siden jeg ble voksen. Og så en eller annen grunn så kom jeg inn på det møtet, boller og brusmøte kalte jeg det. Og jeg satt der og så en del rundt meg som jeg hadde festet litt sammen med sånn. De satt der, smilte og ble og var hyggelige. Og så går tida, og så sier han som leder Alfred, så sier han, vanligvis så pleier vi å be, spørre folk om de vil bli frelst, men i kveld skal vi ikke det, vi skal bare reise oss opp. Så hadde han sagt den der som vi skal si nå, ja, så hadde jeg løpt ut, ja, for det var så, det hadde ødelagt så mye for alle de kravene samtidig som du skulle det og det. Men når, og jeg var så feig at jeg tørte ikke å sitte. Så jeg reiste meg opp sammen med de andre. Da var jeg 23 år og et halvt.
reise meg opp, og så sprenges hele det indre, ja, som hadde vært stengt siden jeg var 8-9 år gammel. Og så fossa det ut, og så, disse ordene fikk jeg sagt, men det var jo allerede for sent, disse ordene fikk jeg sagt: kjære Jesus, frels meg hvis du kan. Og så begynte jeg å forklare han, ja, men jeg skjønner godt at du ikke kan. Men før jeg var ferdig med å si det, vet, så var jeg født på nytt. 100% født på nytt. 100%! Ja. Og så er jeg så stolt over å si at det har jeg vært etterpå. Takk og lov. Og det er 50 år og 7 måneder siden. Ja. Ja, men det er bra. Ja. Så du som ikke har opplevd dette her, det vil jeg si til deg, dette er din kveld. Du kan få lov til å ta imot Jesus, ikke som en sånn lykkefigur, men en som er med deg hver dag, i gode dager og i onde dager. Han vil bygge noe inn i deg, så du får Guds frykt, du får ærefrykt for Gud. Ja. Og når du får det, kjære bror og søster, vet du hva, da kommer du på rett plass i forhold til Gud. Og da vil du kunne hvile og slappe av og ha et fint liv. Vil du bli frelst i kveld, så er det mulighet for det. Nå hørte du hva jeg sa, hva som skjedde med meg, så om du får blitt med meg på denne bønnen eller ei, bare hjertet ditt er åpent, så vær så snill. For med munn, med hjertet tror en, og med munnen bekjenner en til frelse. Så heng på, jeg er ikke flink til sånne bønner, men jeg skal klare å føre deg gjennom. Far, takk for at du sendte Jesus til soning for all verdens synd. Takk, far, for at du sendte Jesus. Skal jeg bete deg? Ja, kom igjen. Ja. Takk, Jesus, for at du sendte Jesus til soning. Til soning for alle menneskers synder. Det er helt i orden. Ja. Takker deg, far, for at det gjelder også meg. Takker deg, far, for at det gjelder også meg. Og i kveld. Og i kveld. Så har jeg bestemt meg i mitt hjerte. Så har jeg bestemt meg i mitt hjerte. Ikke bare be om tilgivelse. Ikke bare å be om tilgivelse. Men gå inn i det du har gjort for meg. Men å gå inn i det du har gjort for meg. Så jeg takker deg for at du som har gitt ditt ord. Så jeg takker deg for at du som har gitt ditt ord. Og står bak det. Og står bak det. Du vil tale til meg fra nå av. Og du vil tale til meg fra nå av. Fra mitt indre. Fordi jeg er født på nytt. For jeg er født på nytt. Takk skal du ha, Jesus. Takk skal du ha, Jesus. Amen. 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 Ja, men det er så enkelt det kan gjøres. Ja, visst. Det kan ikke bli vanskeligere. Nei, det er bare til å få det gjort. Ja. Ja. Men Jan, dette er det viktigste valget, det desidert viktigste valget vi gjør i livet. Finns ikke noe viktigere. Som jeg sa i sted, du kan ha tro til alt mulig, men det er bare en frukt av den tro som gjør at du blir født på nytt. Så det er det absolutt viktigste, det er å bli frelst. Ja. Jajamen. Og så er det viktig at du som har blitt frelst i kveld, det er viktig at du finner en menighet som forkynner et seiersbudskap, og som bygger deg opp i troen, som gjør at du kjenner at du blir tryggere og tryggere, og så begynner Gud å snakke til deg om svakhetene dine, kanskje, og sånn, og så vil han prate til deg på en måte som gjør at du ikke får kjeft, men du får en fars kjærlige ord som gjør at det blir så mye enklere å bøye seg for det Gud sier. Amen. Ja. Og dere, det er da vi pleier å si det sånn at vi sanksjonerer i ånden, for dette var noe av det neste jeg hadde tenkt vi skulle snakke om. Unnskyld. Ja, for det var dette med menighet. For ja, fellesskapet, Jan, det er viktig når vi har blitt frelst. Ja, visst. Å ja. Jeg har vært med og bygd menighet, kan du si, siden 1970. I fem i hvert fall. Ja. Og jeg har møtt seiertoner og nedgangstoner i det synlige. Men det jeg har merket, det er at uten menighet så blir det bare svermeri til slutt. Det blir det dessverre. Så du må ha en kilde. Du må ha noe som Gud har satt der. Ja. Og det som Gud har satt der, det er det han gir
menneskene det de trenger utifra. Så hvis jeg ikke liker deg, for eksempel, da hadde du ikke kommet der. Nei, da hadde jeg ikke giddet det. Absolutt ikke. Nei, da hadde jeg heller sittet hjemme og kritisert det du hadde sagt på TV, og hvordan du hadde oppført deg, og, ja, og slips og alt mulig. Ja. Så nei, hvor var vi igjen? Du avbrøt meg, du skal ikke gjøre sånt. Jo, det skal du. Ja. Nei, men du var inne på dette med at det var noe av livsnerven. Ja, menighet. Ja, ja visst. Gud har gitt oss menigheten. Vi kan like det, eller vi kan la være å like det. Det forandrer ikke Gud. Han går ikke vekk fra sine planer. Men det er jo mange som har prøvd å bygge menighet. Jeg vet ikke. Mange har prøvd, og så har det blitt borte, og så har det prøvd, og så har det blitt borte. Jeg vet ikke hvorfor, men det er jo et lite problem at står vi ikke i kampen? Står vi ikke ut striden? Eller hvorfor, det vet jeg ikke. Men, det er meg jo vant, spør meg fra andre siden, det er litt vanskelig, for jeg er vant til å være i bånd her hele tiden. Men for meg er menighet uunnværlig. Mennesker som ikke liker det, er sikker for det at de ikke liker noen mennesker der og sånn. Jeg sier det er ingen som har problemer med Jesus, men han håper, eller hva han heter, jeg husker ikke hva han kaller han lenger, han sier det, ingen har mot Jesus, men det de har problemer med, det er bakkemannskapet hans. Ja. Ja, og så hvis vi lar oss lure til å få problemer med bakkemannskapet, og ikke har våre øyne festet på Jesus og går dit som Gud ber oss å gå. Altså hvis du og jeg skulle velge en menighet fordi vi likte kaffen etter møtet, eller om vi likte måten de ikke snakket om tiende på, eller et eller annet, det var ikke enig at det var så enkelt og så videre. Hvis det var sånne grunner, så det blir ikke noe av. Den eneste plassen som Gud vil velsigne meg og deg, slik han har tiltenkt det, det er når du og jeg går i det arbeidet, det oppdrag Gud har for oss. Så hvis du og Miriam blir ikke her lenger, for eksempel, så er det ikke nok med å reise til en menighet hvor du får et fin platt fordi du er kjent. Så han kan vi bruke, så her drar han folk. Hvis ikke Gud sier det til deg, og du lar deg lure deg til å bli med, da har du blitt lurt. Ja, og da tenker jeg på noe som er veldig viktig oppi dette, som faktisk Ludvig Carlsen snakket om. Og det passer godt for meg her, noen av Ludvig sine disipler her. Men en ting er å bli frelst, men det viktige, det er til å bli bevart. Ja. Og der er menigheten. Ja, men det er ikke noe annet. Nei. Nei, nei, nei. Det er ikke noe annet. Det er det Gud har sagt. Så derfor er det viktig. Da fortsetter jeg der jeg var. Ja. Derfor er det så viktig at det er hjertets overbevisning. Amen. Og ikke si, å, jeg liker de menneskene. Jeg liker, den kan gjøre det for meg. Og Svein, han kan sikkert ordne det for meg. Og det blir fint å være i det samfunnet. Det er ikke sånn. Man velger ikke menighet. Man velger ikke menighet. Man blir gitt en menighet. Ja. Og så må man gi livet sitt der. Amen. Men gir man ikke livet sitt der, så blir man sittende sånn sure oppstøtt typer. Dem som ikke gjør noe, sier jeg, det er dem som snakker mest. Og det er folk som kanskje ikke er i rett menighet. Kanskje ikke ingen har sett meg, og så videre. Ja. Det hjelper så lite. Fordi at det som er nummer en, det er det at Gud setter deg, eller unnskyld, Gud leder deg, og hvis han får lov til det, så vil han bygge deg. Amen. Bygge deg, og bygge deg. Da tåler du det meste som kommer. Jeg sier ikke at man skal tåle 100%, men det Gud vil du skal tåle, det skal du tåle. Og amen. Det lærer du gjennom troens forkynnelse. Amen. Yes. Og vi skal snakke mer med Jan dere, men vi må innom til, vi har en søster med oss her på Gårdsenteret, og vi setter rett over til Miriam, og så tar vi det derifra. Takk for at du står med. Vær så god. Ja, det er bra at vi fikk komme inn hit en tur med nye oppdateringer, vet du.
På telefonen 600 ifra Storebø, 500 ifra Harstad, 300 ifra Byremo, 4529 Byremo, ja. Og så 300 ifra Straumsjøen, 500 ifra Tjodaling. Det var på telefonen. Hjertelig, hjertelig takk. SMS-en er fortsatt helt stille. Men vi har fått inn 2200 på vitsen, og tavla må opp. Da har vi kommet opp i 113, og det er så flott. Vi er så takknemlige for at dere står med. Og ikke glem denne flotte bibelen her med sort kunstskinn med register. En studiebibel. Tenk hva kjekt å ha. Ikke bare kjekt, men det er viktig å ha en sånn en. Så den kan bli din, 7000 eller mer. Ring, send SMS eller bruk vitsen 22 10 10. Sang og musikk er klar. Vi vår lovsång
da er vi tilbake igjen her i samtalen, og tusen, tusen takk for den julegaven du og dere med gir. Og da tenker jeg på det, Jan, dette med å gi til Guds rike. Ja. Det også er på en måte, når vi kommer inn i livet med Gud, så blir på en måte det en livsstil. Ja, det blir enkelt. Ja. Det blir enkelt. Ja. Du klarer liksom ikke å gå fra noe særlig med møter uten å ha vært med. Nei. Nei. Men så lenge man holder på en eller annen, ja, men jeg skal ikke det, og det skal ikke, ingen skal lure meg, og så videre, så kommer man aldri inn i det som Bibelen snakker om, å leve velsignet. For det er ikke det. Gud krever ikke på den måten, men han har sagt noen prinsipper, for eksempel, det er jo mye lurere å gi enn å måtte ta imot. Ja. Altså sånne enkle verdier som Bibelen snakker om, som er sanne. Men hvis vi setter spørsmålstegn med det ene eller med det andre, så vil det spørsmålstegnet være det som driver oss. Og det blir kjedelige greier. Tenk om mange kristne som rundt omkring i Norge som ikke er fornøyd med troslivet sitt. Mm. Og det kan jo ikke være at de har gjort det som den hellige ånd veileder dem til i sitt indre. For det skaper ikke sånne negative konsekvenser. Det skaper trygghet, harmoni, og man blir veldig, kan du si, sikker i det man tror på. Som for meg er det å gi, og ikke bare snakke om økonomi, men gi av livet sitt, det er helt naturlig. Nå skal ikke jeg bli lærer akkurat nå, men du skal få en liten en. Ja. Ordet agape. Ja. Jeg snakker om Guds kjærlighet. Guds kjærlighet, og vi snakker om det. Så er kjærlighet, bare det er kjærlighet, så er det samme. Hva det er som ligger i det, men det er ikke det jeg skal snakke om. Men det er flere ord for kjærlighet i Bibelen, og det gjelder din nære, det gjelder din ektefelle, det gjelder samfunnet, og så er det det med agape. Og det betyr blant annet en viktig betydning av det, at det er ikke noe du føler, men det er viljesbestemt kjærlighet. Ja. For så høyt har Gud elsket verden, at han følte for at Jesus skulle dø. Nei. Det var viljesbestemt. Ja. Og det er den kjærligheten som beviser at vi elsker. Så når Gud er ute og går, så er det dette han vil fundamentere i livet vårt, så vi gjør det Gud sier, gi av det vi har og det vi er. Og da tenker jeg, Jan, du har jo fulgt Visjon Norge helt i starten, og du har fått erfart jo også at dette koster penger. Ja. Men i tillegg, det er den ene siden. Ja. Mm. Den andre siden, det er fruktene av det arbeidet ja. Som vi står i. Og det er kanskje ikke alle de fruktene som er synlige i vår tid. Nei, men det gjør det nok ikke. Nei. Nei, nei, men det er fruktene for den tiden som ligger foran i evigheten. Ja, ja. Og det er jo her, når Gud har startet Visjon Norge, ja. Så visste jo han hva han gjorde. Og vi håper jo at Jan også visste det. Ja. Ellers hadde ikke du sittet her. Du hadde ikke det. Hadde ikke det. Nei. Og så gjør han det han får beskjed om. Og han blir likt, han blir hatet. Det er ikke det vi snakker om. Vi snakker om at Gud har sagt noe ja. Til en mann. Og så kommer det andre til som er med å føre fram dette her. Og så blir det frukter, og så skaper det frukter igjen, og så ligger det et jordsmonn der med spiredyktig, og så bærer det frukt i sin tid. Ikke noe vi vil, men i sin tid. Så det er ikke bare det som synes akkurat nå, men kanskje om 30 år, utifra hva vi sitter og prater om. For det er jo viktig det du og jeg prater om. Ja, for i tidens løp skal ja. Vi finne det igjen. Ja. Så jeg tenker, Jan, noen sier, eller det kan være lett for noen å si det at ja, men en 300 kroner, det betyr så lite. Mm. Og kanskje har han ikke de midlene heller i denne tid. Men 300 er et ganske moderat beløp. Ja, det er ikke utfordringer for 99% av de som sitter og ser på TV i kveld. Si 90% har ingen utfordring for. Men igjen, så er det hjertets forhold. Ja. Det er hjertets forhold. Den Gud elsker en
Mikkel og Ivar. Å, ja, ja, det var det. Ikke sant? Ja. Ja. Og det er en som fryder seg og gleder seg, og sikkert er med og formidler, får og gir. På kanskje andre områder av livet. Lever i Guds velsignelse, så er du ikke bare en sånn mottager, men du får lov til å produsere og så gi videre hva det enn måtte være. Jeg liker best de som produserer troens ord. Det er livets ord som gjør at det andre får lov til å vokse. Giverglede, tid, krefter. Veldig viktig. Og da tenker jeg, Jan, på disse fire søylene som vi har. Både sjelers frelse, som vi har snakket mest om, ja. Men så har vi dette med forbønnens tjeneste, misjon ja. Og Israel. Ja. Dette er en tråd gjennom hele Bibelen. Så klart. Så det er bibelsk fundament. Ja, jeg skal ikke krangle med deg om det akkurat. Nei. Og kan du si litt om da, at den er på bibelsk grunn i det å gi til et arbeid, så er målrettet på disse fire søylene? Ja. Samme av tid, krefter, økonomi, samme av hvilket område det her er snakk om, så er det, for meg er det to måter at dette her på en eller annet vis fungerer. Og det ene er, som jeg sier, for meg er det eneste, det er åndens drivkraft i mitt indre. Og det er om det gjelder Israel, om det gjelder forbønn, om det gjelder frelse, og så var det en ting til. Ja, det var misjon. Misjon. Alle disse tingene her, så har Gud lagt ned noe i den enkelte av oss, som han ønsker å frigjøre. Ja. Og her er det kanskje for noen en vei å gå. For meg var det enkelt å begynne å gi og forskjellig til Guds rike. Jeg ble frelst, hadde ødelagt livet mitt, og 3 uker etterpå så får jeg høre 10. forkynnelse. Ja. Og tenkte jeg, men i alle dager han snakker om at Gud vil ha 10%. Nei, men djevelen som jeg tjente, han festet jo penger. Jeg fikk lønn på fredag. Søndagskveld kom jeg hjem med siste bussen, hvis det var heldig. Ja. Og så måtte jeg låne penger for å kjøpe ukeskort bussen. Og så 10%. Da husker jeg sa, det holder enda, jeg sa, kjære Gud, jeg hopper opp i den kollektbørsa med hele meg og alt som er mitt. Altså, det har vært livet mitt. Og jeg har hatt det ganske, det har vært tøft noen ganger, både økonomisk og ellers. Men vika fra det? Aldri i livet. Nei, nei, nei. Nei, nei, nei. Jeg tror Gud bygger oss. Ja. Han vil bygge oss, ikke regelverk fra utsida og inn, men han vil gi levende ord. Når du er ledet av Gud, snakker til meg, så vil det skape noe i mitt indre, en grobunn for noe. Så enkelt tror jeg det er. Amen. Men hvis du på død og liv skal få meg til å bli enig med dine meninger, så blir det ikke noe gøy. Og derfor er det viktig at vi forholder oss til det som er skrevet. Akkurat. For det står skrevet. Ja. Om det er Israel, frelse, misjon og helbredelse. Ja, helbredelse. Ja. Kan vi snakke litt om helbredelse? Vi kan ta det til slutt. Ja, unnskyld. Kom igjen. Ja. Så du har jo veldig tro på håndspåleggelse med helbredelse i Jesu navn. Jeg tror på det, men jeg har ikke vært så flink til det de siste årene. Nei. Men at jeg tror på det, mer enn noen gang. Ja. Jeg tror på helbredelse med håndspåleggelse. Jeg tror på helbredelse ved å tale ut. Ja. Jeg tror på helbredelse ved at noen kommer og tar på den som Gud vil en skal ta på for ja. Å bli helbredet. Jeg tror, jeg har vært med selv, at jeg har hatt TV-program her på en fredagskveld. Kom hjem, ringer inn noen, sier man har blitt helbredet, altså. Og så får jeg telefon, tror jeg, på mandag. Og da var det en svenske som hadde ringt inn. Og så sagt, jeg var så heldig at jeg slo på Visjon Norge på lørdagen. For da, lørdagsmorgen, for da så jeg på studio direkte. Ja. Og så var det en som, jeg husker ikke noe hva det gjaldt, som bare sa ut det som jeg var syk, og så ble jeg helbredet på reprisen. Ja, tenkte det. Og det er det jeg mener. Gud gjør akkurat.
akkurat som han vil. Ja. Og han er full av nåde, full av sannhet, og han vil. Amen. Amen. Ja, det får være siste ordet fra Jan Hagen i kveld. Han vil. Så tusen, tusen takk, Jan, for du hadde mulighet til å komme til TV Visjon Norge denne lørdagskvelden. Det var en glede og en ære for oss. Så Guds rike velsignelse over deg, ditt hus og din tjeneste. Tusen i Jesu takk. Navn. Amen. Takk til sånne. Yes, da må vi rett inn til callsenteret, og så går vi videre i programmet. Gud velsigne deg. Vær så god. Supert også at vi er inne her nå, for nå sitter inne med masse oppdateringer her. Og det første inn som kom inn på SMS, det er ikke hvem som helst. Så vi må helse så mye til Farstad. Noen gode venner med 3000 hjertelig takk skal du ha. Så fint også. Og så er det 300 ifra Hundeidvik, og 1000 ifra Gamvik, og 1200 ifra Hareid. Så det er så fint, det var på SMS. Hjertelig takk skal dere ha. Og så på telefonen, da har det kommet 300 ifra Haugesund, 1000 ifra Misvær, og 300 ifra Flekkerøy. Ja, men det er så fint. Og da må jeg bare ta en titt her, da har det altså kommet inn 1800 siden sist på Vipsen, og vi må se på tavla. 143, hjertelig, hjertelig takk at dere står med TV Visjon Norge. Den viktigste søylen er jo det at mennesker må bli frelst, vet du. Så det er så bra. Og ikke glem Bibelen her, vet du. Norsk studiebibel med sort kunstskinn med register. Den kan bli din. 7000 eller mer, så kan den bli din. Og den fine, flotte kalenderen av Kongenes konge. 300, så kan den bli din, vet du. Masse fine bilder i den, og kjekt å ha. Da skal vi fortsette i programmet med mer live musikk. Vær så god. Alt i verden
og skinne som en stjerne gjennom klar. Ah, du min far, ja, Jesus, du livet. Hva enn meg møter du, min lovsang. Visjon Norge er Skandinavias største kristne kanal og har sendt kristne TV-program døgnet rundt hele uka siden oppstarten 24. mars 2003. Her får du kristen forkynnelse, samfunnsanalyser, personlige historier, kristen sang og musikk, og møter mange mennesker som deler sine vitnesbyrd, erfaringer og opplevelser. Du finner oss på de fleste kjente TV-plattformer og på nett. Se visjonnorge.com. Ja, da er vi tilbake igjen her, og det er flott dere å ha misjonsbefalingene her. Og gjennom de siste årene så har Visjon Norge og misjonsbefalingen hatt tett gode kontakt, og vi treffes ikke bare i sendingene, men vi har også mye moro utenfor kamera og utenfor møtene eller arrangementer som vi deler. Så det er godt å bygge relasjoner og ha et godt og løst på en måte kameratskap. Men disse rogalendingene, vet dere, de er taletrengte, og vi har en rogalending i misjonsbefalingen. Det er gjerne flere, men det er i alle fall en på plattformen nå som heter Mangor Ånensen, og han klarte ikke å holde seg. Han måtte hykke tak i meg her og be om ordet, så Mangor, nå venter hele Skandinavia på noe vettugt. Oi, oi, du svei, du får sagt det, du. Men det er jo fantastisk kjekt å være her i sammen med dere, Svein, og vi er jo blitt en del på en måte med dere, alle blir kjente med dere, og det da gjør med deg når du blir kjent med noen. Så var det litt sånn, sa at det hadde han ikke likt, så hadde han ikke kommet. Og, men det er klart at han visste ikke hvem du var, Svein, og han satte seg på å komme, fordi han kjente deg. Og sånn er det med våre liv. Med du som ser på, som ikke kjenner Jesus gjennom.
og du tenker at det er litt fremmed og det er litt skremmende, så kan jeg bare love deg det, at når du blir kjent med Jesus, så er det så mye bedre. For det at da er det så at en blir kjent med Jesus. Jeg mister litt fokus her. Til mer du blir kjent med Jesus, til bedre blir det, ikke sant? Ja. Og det jeg vil frem til, det er at det var en tid i mitt liv der har vært tider der jeg ikke har fulgt Jesus, ikke sant? Og så når jeg kom tilbake igjen og fikk en fornyelse i livet mitt, så var det en del ting som måtte på plass. Og da kom jeg på den historien om den bortkomne sønnen, Svein. Ja. Og det som jeg tenker, det er billedlig da, så kan du gjerne se på det så at han sløste vekk hele arven sin, ikke sant? Han gjorde det. Men det var en lengsel i hans fars hjerte. Og hvis du ser på og tenker så det med den historien med den bortkomne sønnen, så kan det være deg. Og Gud, han speider etter deg, og Gud, han elsker deg for den du er. Med dine mangler, med dine feiler, uansett hvordan du har det og hva du holder på med. Han er ikke så opptatt av det. Han er opptatt av deg. Deg han er opptatt av. Og da tenkte jeg på det også, at det var en del ting som måtte på plass i mitt liv. Og det var rett og slett dette som gikk på litt dette med familie. Hva er det, Svein, sant? Ja. Du er min bror. Ja. Og Jostein er min bror. Begge er min søster. Det står i Guds ord. Med brødre og søstre står der, sant? Og vi har i en familie et sånn felles ansvar på en måte, til å vare på hverandre. Vi kan bli sinte på hverandre, ikke sant, Svein Olav? Men vi er glad i hverandre, og det kan komme en utblåsning her og der. men Jesus, han ønsker å ha kontakt med deg. Og han ønsker på den måten som faren gjorde med den bortkomne sønnen. Han sa, når han så han, og han sprang han i møte, står der, og så sa han, finn frem den fineste kledningen. Og ta på han en gullring. Ja. Og vi kunne snakke lenge bare om betydningen av den gullringen. For det betyr noe rent. Men det jeg vil frem til, det er at, og han sa slakt gjøkalven. Altså, det beste han har, det vil han gi til sønnen sin. Og da tenker jeg, du som sitter og ser på, dette arbeidet med Visjon Norge, det var sånn, så jeg likte det så godt. De liker Jesus, men de liker ikke alltid bakkemannskapet. Og den synes jeg var litt fin, for det er at vi kan være så forskjellige. Og det er så i et rike. Det er forskjellige farger, og det er forskjellige meninger. Og sånn er det bare. Men vi har et felles mål, og det er å vinne sjeler for himmelen. Amen, det er Amen. Sant. Og der har vi et felles ansvar alle. Og derfor så ønsker jeg å oppfordre dere som sitter og ser på i dag. Vet du hva, vi går mot jul. Jeg har vært med nå med Visjon Norge, og det har ikke alltid vært like sprekt økonomisk. Det kan jeg bare love dere, og det er klart meg som en del av dette. Det har ringvirkninger, det kan jeg bare, eller det kan jeg bare si. Og derfor så vi som er i misjonsbefalingen, Jostein, Svein Olav og hele gjengen, de har vært oppe i Nord-Norge i 14 dager, mens det er 3 uker. Ja, holdt på å slite til en hel bil. Og for å vinne sjeler for himmelen, og uten dere som sitter og ser på, som er med å støtte arbeidet, så hadde det aldri gitt. Det hadde ikke gått. Men takk og lov og pris for at det er så mange fantastiske mennesker som ønsker å være med og tjene Jesus. Og på denne måten kan du være med og tjene Jesus. Du var faktisk med på turen nordover. Du er med på sendingen her i kveld, du som er støttepartner, og du som er med og støtter arbeidet, sånn at sjeler kan bli frelst. Og jeg har bare så lyst at du skal få lov å bli en del av dette med glede i ditt hjerte. Når du hører om sjeler som blir frelst, så kjenner du at det får jeg lov å være med på. Og på den måten kan du være med i kveld og gi noen kroner til arbeidet som vi står i. Og jeg bare oppfordrer deg ifra mitt hjerte med kjærlighet, vær med og støtte dette arbeidet. Nå skal jeg synge en sang. Og det er faktisk Don Williams som har skrevet denne sangen. Og i den sangen sa han, he plays gold on my finger. Og han er jeg avhengig av. Han gir meg brøk hver dag. Og bare lytte denne sangen. Og mens jeg synger den sangen, så ønsker jeg bare at dere skal
være med og støtte det arbeidet vi står i. Så tusen hjertelig takk til alle dere sammen. Amen. On my finger, you roll up like I never know. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubling. You're my anchor in life's ocean. And most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you always strong when I'm tired and weak. Everything that I need, you're my breath when I'm hungry. You're my aim from troubling. You're my anchors in life's ocean. Most of all, you're my best friend. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubling. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. Amen. Flott sang og musikk her på Visjonskroa i kveld, vet du. Ja, jeg har nye oppdateringer også på SMS fra Kleive, vet du, med 300, Jørpeland 300, og fra Kongsberg med 1000. Så flott også. På telefonen, 300 ifra Stavanger, 500 ifra Holter, 2034 Holter, og 300 ifra Larvik, og 300 ifra Asker, og 900 ifra Svarstad. Hjertelig, hjertelig takk skal dere ha. Og siden sist vi var inne her, så har det kommet inn 2500 på Vipsen, og vi må se på tavla. Da har vi kommet opp i 160, vet du. Med stormskritt går vi nå imot 200. Så ta kontakt på telefon, SMS eller Vips 22 10 10. Da skal vi høre mer sang og musikk.
så grønn. Ved de stille vannene, der kveges min sjel. Rettferdig sti er hvile skjønn. Kan du så synge det med? Så derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste, og uten brev. Ingen er så trofast, så kjærlig og mild. Jeg får alltid hør han til. Med den gode olje, amen, og så salver han meg, så min kopp blir, det blir overfylt. Bare godt og miskunn følger min vei. Alt av nåde, så uforskyldt. Så derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste, dog uten brev. Ingen er så trofast, så kjærlig og mild. Jeg får hør han til. Skulle jeg en vandre i dødens dag, intet ondt jeg frykte her. Han er min husvale i sorg og kval. Dekke, takk Jesus, for meg er. Derfor elsker jeg ham, derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste, dog uten brev. Ingen er så trofast, kjærlig og min. Herren er min hyrde, alt gjør han vel. Han lar meg ligge i en eng så grønn. Ved de stille vannene, der preges min sjel. Rettferdig sti er skjønn. Sing it some more. Ja, derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste, dog uten brev. Ingen er så trofast, kjær.
for alltid. For alltid hør han til. Jeg for alltid hør han til. Mitt navn er Gøril Helene Kristoffersen, og som de fleste andre her på Visjon Norge, så har jeg jo mange arbeidsoppgaver og får lov å være med på mye, men sånn på papiret så er jeg prosjektleder, og så jobber jeg jo som programleder på Midt på dagen. Og jeg har vært her siden september 2018, så det blir jo 3,5 år nå faktisk. Jeg føler jo at det er et privilegium å få lov til å jobbe for en kristen TV-kanal som har det fokuset på Guds ord og på de bibelske verdiene. Så jeg føler meg veldig heldig som jobber her. Ja, da er vi tilbake igjen her i studio, og da har vi fått inn kveldens siste gjest, en flotte broder, Bengt Runar Greve Holmsen. Hjertelig velkommen. Takk for det, Svein. Og vi snakket litt her mellom tonene til misjonsbefalingene om hva vi skulle snakke om. Og da var du så gira, Bengt Runar, på at ja, men vi må snakke om hva Visjon Norge gjør, for det er så mange som ikke vet det enda. Ja, vi har akkurat vært og besøkt familie og ja, venner, og snakket litt om at jeg skulle en liten tur innom her i kveld. Og de har jo ikke peiling, vet du, på hva som egentlig Visjon Norge gjør. Det fantastiske arbeidet som de blant annet gjør i Moldova. Det, så hadde mennesker visst, og hadde du som er en del av misjon, en del av visjonsfamilien visst, hvor stor velsignelse du er for alle de behov som er både i Moldova og i Albania, så tror jeg det at det sitter noen der oppe i himmelen og virkelig jubler og klapper for deg, ja, som er en del av den store Visjon Norge-familien, som er med og virkelig gjør det fantastiske arbeidet som skjer, som Visjon Norge står for. Og det burde egentlig hele det norske folk fått del i. Jeg tenker på det fantastiske eldrehjemmet som er bygd der nede. Ja. Det eneste i Moldova, faktisk. Ja, og likeledes handicap-senteret. Det er jo så rørende og fantastisk å se alle disse barna som ikke får noe stimulering i det hele tatt, blir tatt hånd om på det handicap-senteret. Og du ser hvordan de blomstrer og lysner opp. Det er du med på, du som er med og sår inn til Visjon Norge. Så det skal du tenke på når du gir midler inn, så er det ingenting som går til andre ting. Det går i det store og hele til arbeidet. Og det er jo det som er med de andre store organisasjonene, så er det mye som går til administrasjonskostnader, men her går alt i hovedsak til det arbeidet som blir gjort. Så det hadde jeg så lyst til å si, Svein, at ja, Åge Samuelsen, han sa det, han var ikke så veldig opptatt av forma, men han var opptatt av kaka. Og sånn burde det være med oss også. Vi burde ikke være så veldig opptatt av forma, men vi må være opptatt av innholdet. Og det innholdet som er her, det er bare fantastisk. Og jeg tenkte på det, for et studio og for en musikk. Ja. Jeg tenkte på det, kronprinsparet feiret 50-årsjubileum her og betalte 350 000 for tre sanger.
Og her tenker vi, her altså får de jo fantastisk sangmusikk hjem i de tusenvis av hjem. Det er jo bare helt fantastisk, så... Med salvelse på toppen. Ja, og ikke minst salvelse, og du kjenner jo liksom Guds nærhet i budskapet som blir formidlet i sangene og så videre, så det er jo bare helt fantastisk det som du er med på, som er en del av Visjon Norge-familien. Så jeg oppfordrer deg til å tenke nå på de mulighetene du er til å være en velsignelse. For Bibelen sier det at vi er skapt til en velsignelse, og når du er med og velsigner, så blir du velsignet tilbake igjen. Og kona til David sa det så fint her i går på sendingen, at det var en periode hvor hun ikke betalte tienden sin. Ja. Og da ble det manko på penger. Og det er det vi opplever også. Ja. Når vi betaler tienden vår, så mangler vi egentlig aldri noen ting. Vi har det vi trenger. Og sånn er det når vi er med og sår inn i Guds rike, enten det er det ene eller det andre. Men akkurat nå så er det jo snakk om at du skal være med på å berge denne kanalen, så den kan være et lys i mørket. Vi ser at mørket det slår rundt omkring seg overalt, men denne kanalen den er 24-7, og det skal den også være i fremtiden, takket være deg som er med. Det er bare helt fantastisk. Så Gud velsigne deg til å være med nå og dra lasse til å gi det du har muligheten til å gi. Så Gud velsigne deg. Jeg tenker på det, Bengt Runa, du nevnte på Moldova spesielt og fruktene der nede. Men hvor viktig det er indremisjonen oppi det hele? For uten indremisjon så stopper det også opp ute på misjonsmarker. Ja, absolutt. Jeg har pleid å si det at Jesus, han måtte jo ha vært indre misjonsmann. Ja. For han var opptatt av det indre, ikke det ytre. Og det er klart at det er viktig med ytre misjon, men det er også veldig viktig med det som foregår hjemme i landet vårt. Og vi ser i alt for stor grad hvordan de kristne verdiene blir mer og mer borte. Og der har vi et ansvar som Guds folk. Og vi har også et ansvar, vi som ser på denne kanalen, til å være med og formidle de gode nyhetene til de som enda ikke har skjønt at det finnes en kanal som heter Visjon Norge. Og da tenker jeg på, Bengt Runa, dette med fruktene. For det er fruktene vi lengter etter. Det er fruktene vi jobber for. Det er fruktene vi vil se igjen i Guds rike. Ja, og jeg er jo så heldig også da, å sitte på telefonen her innimellom. Og vi ber jo til frelse med mennesker på telefonen her, og det er så mye nød og så mye elendighet. Og Jan Hagen, som var inne i studio her før meg, han sa det at han hadde veldig tro på dette med håndspåleggelse, det å be for syke og så videre. Det er noe som jeg også alltid har vært veldig, veldig opptatt av. Og jeg tror det at det står det at det, i Guds ord, det har skaperkraft, ja, i seg. Så når vi taler ut Guds ord, så skjer det noe i den åndelige verden. Så vi skal være frimodige på det området. Det å kunne be for og med hverandre. Selvfølgelig, frelse er det aller viktigste. Men vi ser også, selv om vi bor i et av verdens flotteste land, så er det veldig, veldig trist å sitte på telefonen her og ta imot alle de bønnebegjær av mennesker som sliter med sykdom, sliter med ensomhet, familier som ikke fungerer sammen, og så videre, og så videre. Så det er en fantastisk jobb som kanalen gjør. Og det er jo masse flotte medarbeidere her, og ikke minst misjonsbefalingen som er med og oppmuntrer med herlig sang og musikk. Så ja, jeg må bare si det. Vær med og sørg for at kanalen lever i beste velgående, sånn at dette kan også være en del av indremisjonen i Norge, og ikke bare ytremisjon. Amen.
Det er flott, Bengt Runar. Vi skal snakke litt mer med deg, men vi må innom callsenteret nå, for jeg har ikke hørt hverken lyden av Miriam eller Bjødlo, så jeg vet ikke, har du gått hei, Miriam, eller er du der inne fortsatt? Nei, jeg står på mens det er dag, Sven, og det er så bra. Og sist jeg last på sms'en i sted, det var jo fra Kongsberg med 1000. Nå er den kommet på tavla. Og så er det på telefonen kommet 300 ifra Mysen, 1000 ifra Sætre, 900 ifra Nannestad, 1000 ifra Ballangen og 300 ifra Kjøllefjord. Ja, men det er så fint. Hjertelig, hjertelig takk skal dere ha. Og så har det kommet inn 7100 på Vips siden sist. Da skal vi sjekke deg søyla. 199 straks opp i 200, og den går oppover og oppover, vet du. Og hjertelig takk for at dere står med, sånn at mennesker kan bli frelst. Ikke glem kalenderen. Kongenes kongekalenderen. Kanskje vi kan se noe bilder av den nå. Den kan du få i posten hvis du gir 300. Så får du den i posten, vet du. Masse flotte bilder, og du kan være med og be, vet du. Det ser dere noen bilder da, som er tatt fra den kalenderen. Takk for at dere står med, og bruk gjerne vitsen 22.10.10. Da hører vi mer en nydelig sang. Vær så god. How the world looks upon me as I struggle. But they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, and how I wish they could see. So I thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, and a good place.
velkommen tilbake til oss. Og nå er det snaue halvtimen faktisk igjen av denne sendingen. Så vi trenger alle å gire opp litt nå, de siste minuttene, så får disse søylene til å peke oppover. Så tusen, tusen takk. Men jeg sitter her med Bengt Runar Greve Holmsen. Og det var en ting, Bengt Runar, jeg tenker vi må snakke litt om nå i denne bolken her. For dette med åndsdåp, dette med den hellige ånd, der er både pinsevenner og lutheranere og mange kristne som ikke er døpt i den hellige ånd, som ikke bruker tungene. Ja, og det er jo Det blir jo ikke forkynt så veldig mye heller i dag, dessverre. Som det blei når vi var nyfrelste på starten på 70-tallet. Ja. Da var det Folk blei satt på valg på en måte på en helt annen måte enn i dag. Men du vet det, Svein, det står i Skriften, det, i Bibelen vår, at Jesus Kristus, han forlot oss ikke farløse. Og han sa det at det er til gagn for dere at jeg drar til min far i himmelen, for han skulle sende Den hellige ånd. Og da tenker jeg på det at du verden, den tida som Jesus gikk her nede, da var det jo begrensninger. For det var jo begrensa hvor han kunne være hen. Men nå så er jo Den hellige ånd, den er jo allestedsnærværende. Tenk deg det. Tenk på det. Ja. Altså, Den hellige ånd, den er over hele jorden. Og det er jo bare så fantastisk. Altså, det går jo over vettets forstand. Ikke sant? Og det er jo dette som gjør det også så vanskelig for oss. Selv om det er så enkelt. Og derfor så tenker jeg det at forkynnelsen Jeg snakket med to predikanter her for et par uker siden. Og vi hører jo ofte sitert at troen kommer av forkynnelsen. Men det de sa, troen kommer av hørelsen. Og det vil jo si alt det vi hører, alt det vi får inn igjennom våre sanser i løpet av dagen, ikke bare de positive tingene, men alt det negative også. Og derfor så er det så viktig at vi fyller oss med det som godt er, for Bibelen er jo egentlig manualen vår, da. Ja. Og vi mannfolk, vi er jo ikke så veldig flinke til å bruke en manual når vi kjøper ting. Vi skal jo helst begynne å sette det sammen før vi har lest den. Men når det gjelder Guds ord, så er i hvert fall det helt sikkert at det er jo det som er en lykte for foten vår og et lys på veien. Og Den hellige ånd, det er jo på en måte GPS-en vår som opplyser oss om hva som er rett og hva som er galt. Derfor så er det så viktig at vi blir fylt med Guds ord, at vi er rundt mennesker som er fylt av Guds ånd og fylt av Guds kjærlighet, sånn at vi kan få del i dette fantastiske livet. Det blir jo så spennende, da, vet du, å gå på møte, at du kan jo ikke la være å gå. For du vet jo aldri hva som skjer. Sånn var det jo når vi ble nyfrelst i Maranata. Det skjedde noe hele tida. Det var ikke et møte hvor det ikke var mennesker som ble frelst, nesten. Mennesker ble helbreda, satt i frihet. Og det er jo dette vi lengter etter. Ja. Og det er jo det Jesus lengter etter òg. Ja. At vi kristne virkelig skal våkne opp og så se hva det er som han har til veibrakt for oss. Vi er jo ikke med på småting. Vi er ikke med på storting heller, da, takk og lov, men vi er med på enda større ting. Ja. For Bibelen, den er altså så full av løfter, og alle løftene som Bibelen har gitt oss, de har fått sitt ja og sitt amen i Jesus Kristus. Og derfor så er det så viktig at vi, når vi kommer sammen, hva er det vi gjør? Vi skal oppmuntre hverandre. Vi skal kappe som å hedre hverandre, ikke hedre som å kappe hverandre, men vi skal løfte hverandre opp i den tida vi lever i. For det er jo det som er hele hensikten, og det som er Guds kjærlighet for oss alle sammen. Det er jo det at vi skal oppmuntre hverandre og hjelpe hverandre
Jeg sa det i en sammenheng her for noen dager siden. De fleste av oss har en bil i dag, og den bilen den trenger en service. Og menigheten, det er jo det som skulle være servicestasjon ja. For oss mennesker. Jeg må bare fortelle den historien. Jeg satt på telefonen en kveld, og det ringte en dame til meg. Hun var i midten av 80-årene. Hun gråt og var helt fortvilet. Hun skulle flytte og hadde ikke muligheter, hadde ikke noen familie som kunne hjelpe. Og så sier jeg det til da. Ja, men tilhører du en menighet? Ja, jeg gjør det. Ja, men kjære deg, sa jeg. Menigheten, det er jo familien din. Så du må jo snakke med menigheten. Ja, kan jeg det da? Kan jeg snakke med dem da? Ja, selvfølgelig. Altså, vi som Guds folk og vi som menighet. Menigheten, det er jo ikke bare pastoren, men det er hvert enkelt individ. Vi må også kjenne vårt ansvar og være vårt ansvar bevisst til å være det som Bibelen sier at vi skal være. Være det Bibelen har kalt oss til å være. Så vi skal etter hvert være med og be for deg at du skal virkelig få oppleve den hellige ånds dåp. For da blir livet snudd opp ned, skjønner du. Da blir det virkelig interessant å leve livet sammen med Jesus. Amen. Så kan ikke du nå til slutt, Bengt Runar, be for mennesker om å bli døpt i den hellige ånd og ild, og få del i åndsdåpen. Mm. Takk, himmelske Far, for at vi kan komme fram for din nådes trone, i visshet om at du lever, og at du er til, og at du lønner den som søker deg, Herre. Takk for ordet ditt som sier at du ikke har forlatt oss farløse på noe som helst måte, men du har sendt den hellige ånd, og den hellige ånd den er alle steds nærværende nå. Så takk, Herre Jesus, at du ser hver enkelt som sitter rundt omkring i de tusenvis av hjem, som virkelig lengter etter en åndsdåp, en fylde av den hellige ånd. Takk at du, hellige ånd, du er alle steds nærværende nå, og du går inn i de tusenvis av hjem, der hvor det sitter lengtende sjeler, etter et møte med deg, Herre. Du er den som kan forvandle og andre menneskers livssituasjon, og det priser vi og takker deg for. Takk at du er den samme i dag som du var da du gikk her nede, Herre. Men takk at du er ubegrenset i dag, Herre. Du er alle steds nærværende, og takk at du møter et hvert behov. Fordi vi kan ta til oss av de løfter som du har gitt oss. Det er at alle sammen som søker deg, de skal få oppleve dette her. Og hvis du kjenner det at du skal begynne å snakke med et annet språk, så gjør det. Kast deg ut på dypet her. Du som sitter hjemme nå i de tusenvis av hjem, og ikke vær skamfull for det at det kommer noen rare ord ut av munnen din, kanskje. Men takk og lov, Herre Jesus, at du møter også et hvert behov. Takk at du ser også de som er ensomme, de som er syke, og dem som har det vanskelig, Herre. Takk at du er i går og i dag den samme. Ja, det var dem du var opptatt av når du gikk her nede, Herre, og du har ikke forandret deg. Du er opptatt av de som har det vanskelig også i dag. Så vi bare takker deg, Herre, for at du går inn i de tusenvis av hjem nå og gjør denne julehøytiden som vi går i møte til en god opplevelse for mange som sitter ensomme rundt omkring, Herre. Takk, underbare Jesus. Takk at du sender mennesker i dems vei. Og takk at du, Herre Jesus, du er den som kan forandre og forvandle livssituasjoner. Det har vi erfart i eget liv. Så takk skal du ha at du hører når vi ber i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, men det var en fin bønn som berører mange. Så det var det vi rakk med godeste Bengt Runar Greve Holmsen i kveld, men heldigvis du er nesten nabo til Visjon Norge, så vi vil nok både se deg mer og høre mer til deg. Så takk skal du ha. Vi går inn på kålsenteret nå, noen lakker der lir dere, så nå er vi spente på friske fraspark fra kålsenteret og givergleden. Tusen, tusen takk. Ja, nye oppdateringer er nå klar på SMS. 300 ifra Bodø, 1200 ifra Hokksund, vet du, så fint, altså, kjære venner i Hokksund. Og 300 ifra
Etne, som ønsker god jul til alle i Visjon. God jul til det også. Tusen hjertelig takk til dere alle sammen som gir det på SMS. Og så er det på telefon, vet du, så flott ifra Halden med 1000. Det er bra. 600 ifra Kopervik. 600 ifra Herdla. Det er i Askøy kommune, fann jeg ut. 5315, ja. Og så er det i 600 ifra Bryne. Det var 600 fra Herdla, ja. Og 300 ifra Oslo. 300 ifra Vam. Og 1000 ifra Tana oppe i Nord-Norge. Så hjertelig takk skal dere ha. Og siden sist, 2400 på vipsen, og tavla må opp. Ja, Sven, skal vi se på tavla? Da har vi kommet opp i 227, hva synes du? Jo, det er veldig, veldig fint, og jeg tenker at nå har vi bare 17 minutter igjen av sendingen, og jeg tenker at vi må i alle fall få av gårde en bibel i kveld. Det må vi. For det er nødvendig med den 88 oversettelse, med en oversiktlig og god bibel, med register og lett å finne fram i med tanke på registeret, så kanskje er det noen der hjemme, eller der ute, eller alt dette som vil være med og gi for en bibel i kveld, sånn at vi får søylen oppover. Så utfordringen er dermed gitt 7000 eller mer, så blir denne bibelen sendt allerede over helgen. Ja, det er så fint. Så hjertelig takk at dere står med. Og vipsen, Svein. Ja, da skal vi riste litt til du rister på din. Men det er i alle fall 22.10. Ja, og jeg lagt merke til at jeg har... Ingen ifra Sverige og ingen ifra Færøyene, så dere om å hive dere på og bli med her i kveld, vet du. Så skal vi høre mer live musikk, og så kommer vi straks tilbake hit. Jeg snubla omkring i svarteste natt, da tente du stjernen med lys ifra deg. Følte meg ensom og tom og forlatt, da du viste du tenkte på meg. Jeg hutra og frøs da du ga meg din varme. Du så vel at jorda var til meg, og du sendte meg barnet og viste meg vei til en stad. Himmel på jord, en nåde så stor, jeg er ikke alene, her jeg bor. Himmel på jord, og leita, nå vet
Ja, da skal vi bare be for alle som har gitt i kveld, og dere som kommer til å gi nå det siste kvarteret, så bare løfter vi opp enhver giver denne kvelden. Vi bare gleder oss over den enkelte, og at vi får tjene Herren i sammen på denne måten. Vi takker deg for velsignelsen som ligger der og gir, velsignelsen av det å hjelpe andre, og velsignelsen av det å motta en velsignelse fra Jesus. Og vi takker deg, Hellige Far, for du ser til den enkelte som er med, så virkelig det er med å bære en byrde av det å gi i kveld. Vi takker deg, Hellige Far, for løftene som er forbundet med det å gi, og velsignelsene som er forbundet med det å gi, og din utstrakte hand i det som har med en givertjeneste å gjøre. Vi takker deg, Far, for den enkelte. Vi er så takknemlige her på Visjon Norge. Vi er så glad for den enkelte, og vi takker deg, Hellige Far, for det offeret som har kommet inn, og som er på vei inn det siste kvarteret. Takk for at vi kan gi det i sin helhet til deg, for å være på lufta, for å spre sang og musikk, for å tale ut ordet, og for å være med og betjene mennesker, både i inn- og utland, og ikke minst også å stå med Israel. Så takk og lov, en åpen himmel over den enkelte, i Jesu navn. Amen. Yes, nå, vi må gjøre litt av hvert her på Kålsenteret, og nå har vi bedt for alle som har vært med og gitt, og du som gir nå de siste 11 minuttene, du er med, og i den bønn som nettopp ble bedt. Så jeg tenker at vi bruker SMS-tjenesten nå og skriver kode og visjon, mellomrom, navn og beløp, enten du gir 300, 500, 600, eller alt ettersom 200 for den saks skyld, så er det kjærkomment til TV Visjon Norge. Og så har vi gått med telefonvakter som ikke har tatt juleferie, så er så gira på at budskapet skal gå ut, og at mennesker skal møte noen i telefonen når de ringer. Så de sitter klar på 3221-1313, og så er det denne vipsen her. Det har kommet inn noe på vips sist, men det tar vi etter hvert. Så bruk vipsen nå, dere. Få av gårde en julegave, eller to, eller tre, til TV Visjon Norge. 300, mer eller mindre, til 22.10. Og husk på Bibelen, den sender vi ut til deg som gir 7.000. Og vi holder fast på det, dere. Både 7.000 er tellig tall, men så er det en veldig, veldig god Bibel som vi virkelig anbefaler flest mulig til å bruke. Så det var Kålsenteret så langt. Da er misjonsbefalingen nok en gang klar med friske toner, et levende og sterkt budskap til oss alle. Vær så god. Julens klokkor ring, tenner alla jul. Hør, det skal bli fest i vårt hem og hus. Jesus er vår kung, sova med oss sol. Jesus, det er dig som jag vill hylla. En gång till. Julens klockor ring, tänder alla ljus. För det ska bli fest i vart hem och hus. Jesus är vår kung, sova med oss sol. Jesus, det är dig som jag vill fylla. Alla tycker om att ta det lugnt ibland. Alla tycker om att koppla av. Vara med familjen och bland vännerna. Känna värmen, göra någon glad. Och vi sjunger. Julens klockor ring, alla ljus. För det ska bli fest i vårt hem och hus. Jesus är vår kung, sova med oss sol. Jesus, det är dig som jag vill hylla. Jag har till sin grej. Julens klockor ring, tänder alla ljus. För det ska bli fest i
vart hem och hö. Jesus är vår kung, sova med oss ro. Jesus, det är dig som jag vill ge himla. Vi vill gärna fira något från hem. Se tillbaks och minnas det som var. Men det bästa är att Gud sin son har sänt för att vara med oss alla dagar. Och vart sjunger pengar? I julens klockor ring, tänder alla ljus. För det ska bli fem i vart hem och hur. Jesus är vår kung, sova med oss tro. Som jag vill hylla. Ja, men ja, mens du leste på bønnebyen her, så fikk vi en 7000 kroners gave for Bibelen her. Ifra, skal vi se, en anonym, de vil være anonym, ja. Men vi har både navnet og adressen og telefonnummeret og summen. Mm. Så det var veldig, veldig flott. Vi skal med glede sende en Bibel til deg. Og kanskje er det enda en som vil gi en Bibel nå, den siste nå. Er det bare, oi, 4-5 minutter igjen av kvelden. Ja. Men i alle fall, vi har fått inn også på SMS. Ja, på SMS, ja, da skal vi se hva som er kommet inn der. Ja. Da er det altså 300 ifra Fortun. Ja. Og så 300 ifra Langhus. Hjertelig, hjertelig takk skal dere ha. Amen. Amen. Og så har vi fått inn på Vips dere 7100 på Vips siden sist. Ja, det er så fint. Da må vi se på tavla. Ja. 276. Ja, men det er veldig, veldig fint. Så da ender vi faktisk på 276 i dag, hvis ikke det skjer mye nå, når vi ber for bønnebegjæret på slutten, men kanskje du, Miriam, ber for bønnebegjæret nå? Ja, det kan jeg. Vær så god. Kjære Gud, takk for vi får komme fram for nådens trone med stor frimodighet, far. Takk av deg, kjære Gud, for du elsker alle mennesker, du er død for dem på korset. Takk for du tok både alle sykdommene og plagene på deg på korset, for at disse menneskene som er her i beregnet her, skulle ha fred, far, i Jesu Kristi navn, Herre. Takk for du har tatt både ryggproblemer, far. Takk for dem forsvinns nå i Jesu Kristi navn fra disse mennesker her. Takk av deg, Gud, for at du helbreder fra kols nå, Herre Jesus. Å, vi bare priser deg ryggplager, ja, det bare går nå i Jesu Kristi navn. Øyeproblemer går i Jesu Kristi navn. I takk av deg for nakke, Herre, du helbreder nakke akkurat nå i Jesu Kristi navn, Herre. Og vi bare ber Gud om at du skal gjøre om alle disse bønnebegjærene her om til takksigelsesemne, far. Vi ber om det i Jesu navn, Herre. Jeg takker for at du helbreder ører og nå, Gud. Tinnitus må gå i Jesu navn. Halleluja. Takk for helbredelse fra øresus, far. Og migrene i Jesu navn. Amen. Ta imot i Jesu navn. Ja, amen. Så vi ønsker å gå ut med en sang fra Visjonskaféen i kveld.
Så vi takker for oss. Takk for jobben du har gjort, Miriam. Ja. Og var vi ikke fine i kveld i rødt slips og rødt smykke? Ja. Men med disse ordene så takker vi hjertelig, og så setter vi over til misjonsbefalingen. Og så ønsker vi deg Guds fred over kvelden og natta og resten av helga. Amen. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve. Og min Jesus lever, derfor er jeg trygg. Og min fremtid er Jesu hender. Mitt liv er verdt å leve, for han elsker meg. Derfor vil jeg leve. Min Jesus leve. Derfor er jeg trygg. Min fremtid er Jesu hender. Mitt liv er verdt å leve, for han elsker meg. Gud ga sin sønn, hans navn er Jesus. I kjærlighet kom han til vår jord. Han ga sitt liv for å gi meg frelse. Hans tomme grav beviser at han lever i dag. Og vi synger alle sammen. Når jeg er fremme, skal jeg få se min frelser kjær.